Velkommen, Eva. Tusen takk skal du ha. Du tok kontakt med meg fordi du ville prate om noe for å utfylle Margit og han... Tore? Tore Midtvedt. Ja, om tarmbakterier og den der. Ja, jeg synes jo det intervjuet du hadde med Tore i sommer var jo kjempefint. Ikke sant? Og det satte i gang noen ordentlige tankegreier hos meg. Altså. Ja, ja. At tarmbakterier påvirker hele, altså vi, at vi lever i en symbiose med... Vi gjør det. Ikke sant? Det er jo litt kult. Ja, det er veldig spesielt. Det er jo litt kult å tenke på at mennesker har like mange gener som en meitemark. Og vi tror jo at vi er litt mer komplisert enn en meitemark. Da. Men når forskerne fant ut det, så ble det jo veldig forbauset. Da. Så det sier noe om hva tarmbakteriene og alle genene til tarmbakteriene gjør med våre kropper. For det kan du mye om. For jeg husker bare Tore Midtvedt sa at det... han hadde jo hatt en studio hvor de hadde klart å få fram dyr som ikke hadde bakterier. Mm. Og de fungerte nesten ikke. Nei. De hadde nesten ikke noe... De hadde ikke noe muskelfunksjoner, ingenting. Nei. Så, nei, det er jo hva veldig... Hva er det egentlig, nei, det de tarmbakteriegreiene? Si. Nei, vi kan snakke veldig mye om det, men... Og så mange millioner med tarmbakterier. Mm. Altså, vi har ikke peiling hva det der er for noe. Nei. Ordentlig. Nei, det er jo omtrent 10 ganger så mange tarmbakterier i våre kropper som det er celler i kroppene våre. Ja. Altså nå er de bitt, og det er et små. Så vi vet ikke hvor mange det er, eller hvor mange forskjellige typer, eller hva de funksjonene deres. Hæ? Vi har ikke noe peiling på det. Det er litt grann, ikke sant? Vi har litt grann. Men det der er et uoversiktlig, altså, så... Hvis de setter mer forskning inn på det der, så kan det være at det styrer oss mye mer enn det vi tror. Mm. Fordi, ok, så jeg har hatt en del rusmisbrukere i min umiddelbare nærhet. Mm. Og vi sier jo hele tiden at sukker er en slags form for rusmiddel. Mm. Og vi har tarmbakterier som roper. Vi ser folk har ikke vilje, egen vilje, og vi ser det på mat, vi ser det, men når vi prater om rusmidler, mm. altså alkohol eller piller og sånne ting, så har de også en sånn demon. Det er nesten så den personen ikke er deg selv, og den lyver, den oppfører seg, og den vet nesten ikke om det selv, og for den vil ha den rusen sin. Og jeg begynner å lure på om det er... Onkel P synger om styggen på ryggen, men snakker vi egentlig om styggen som ligger nede i magen her? Snakker vi om tarmbakterier som roper så hardt på det de vil ha? Eller hva er det som styrer? Kan det være en greie? Fordi jeg er så... Blir vi hijacka av disse bakteriene? Det blir vi! Det gjør vi nok på veldig mange måter. Ikke sant? Ja, og... Forskerne har jo funnet ut at de styrer mye mer enn det vi vet. Ikke sant? De prøver til hjerte, lunge og... Ja, det er veldig mye vi ikke vet, så det kommer jo hele tiden med forskning. Men du vet jo at konsentrasjonsproblemer har mye med tarmbakteriene. Man vet jo etter hvert at valgene vi tar har noe med tarmbakteriene å gjøre. Ja. Vi vet mye mer nå enn man visste før. Depresjon, psykiatrisk sykdom... Mange leger sier at du har ikke en depresjon eller en psykisk lidelse uten en lekt tarm, for eksempel. Nei. Jeg tok med et bilde her, ja. Mm-hmm. Som jeg synes er veldig bra, og som viser veldig mye av det som vi snakket litt om i telefon, og som jeg synes er interessant å snakke om. Ja. Og hvis du ser her, så har vi inni tarmen, for å si det sånn. Du viser frem bildet, ikke sant? Ja, bra. Børge følger med. Og her har du jo matpartikler i tarmen, men dette er bakterier. Og så ser vi at bakteriene påvirker tarmcellene, dette er tarmcellene. Og da lager disse tarmcellene, de lager sammen med bakteriene stoffer som blir sendt ut gjennom tarmslimhinna. Dette ene laget er tarmslimhinna. Og de blir sendt og påvirker nervecellene. Altså vi har nerveceller som ligger rett rundt tarmen. Så de påvirker de nervecellene, og så går de signalene som tarmbakteriene lager da i samarbeid med tarmcellene, de går da via den store nerven vi har. Du ser på bildet til høyre der, så ser du vagusnerven gå fra hjernen og ta absolutt alle indre organer. Ok. Og de nervecellene her, og de signalene sendes da rett opp til hjernen.
Ja. Så vi kan si det sånn da, at hvis du har tarmbakterier her som danner stoffer som, altså hvis du har spist masse sukker da, så bestemmer du deg for at nei, sukker ikke så sunt, nå skal jeg kutte ut en stund. Ja. Og da blir de tarmbakteriene som er glad i sukker, de blir sure. De blir sure, de vil ha, de er ganske sterke. Ja. Og så lager de signaler som sendes opp til hjernen, og så får du cravings på sukker. Og da kan du jo spørre, er det du eller tarmbakterien din som vil ha sukker? Det er bare ett eksempel da. Nå er det sånn at disse sukker, så er det jo sånn første dagen etterpå er ille, dagen etterpå er litt ille, men etter tre dager så er det ikke så mye igjen av disse. Men, og så jeg begynner å tenke, jeg har en sånn veldig plage oppe på kjøkkenet her nå. Bananflør. De er litt mer resistente enn disse. Altså etter sukkeravhengigheten går over etter kort tid, stund, eller? De som slutter å spise sukker etter en stund, så har de ikke så cravings på sukker. For hvis du ikke mater de bakteriene som vil ha sukker, så roper de ikke så høyt. Så vil de jo forsvinne etter hvert. Vi og dette er karus og baktus, ikke sant, omtrent? Ja, de roper. Ja, vi får de bakteriene som vi mater. Ikke sant? Sånn ja. At når du begynner å spise andre ting og mate andre bakterier, så får du andre bakterier. Ja. Og de bakteriene samarbeider jo hele tiden med cellene i tarmen og sender disse signalene ut i kroppen. Men disse bakteriene kan også danne signaler som går rett ut i blodbanen og fungerer mer som hormoner i kroppen, eller som stoffer, enten det kan være giftstoffer, det kan være positive stoffer, som også blir sendt ut med blodet rundt omkring i hele kroppen. Så signalene går både via nervecellen til hjernen og ut i blod. Mm. Og så kan du tenke deg da, etter hvert, altså tarmslimhinna er jo ganske interessant, for den har bare ett lag celler, og skal være bundet godt sammen, ikke sant? Det skal være tight. Du vet at det viktigste for lyden er at du prater inn i mikrofonen, ikke at du peker på meg, for det ser ikke de allikevel. Jeg peker på bildet. Jeg vet det, men det er bare for meg, de andre ser ikke. Nei. Ikke sant? Du vet det. Ok. For når du sitter sånn, så blir det så veldig ujevn lyd, hører jeg bare. Da bør jeg ikke peke mer på bildet. Nei, du skal ha en sånn pekestokk da. Så. Ok, men når vi da endrer det vi spiser, så endrer vi også tarmbakteriene. Ja. Det er helt sikkert. Mm. Og så er det da, hvordan kan du spise, hva kan du gjøre for at du skal ha en så god bakterieflora som tjener deg best mulig, som lager de gode bakteriene du trenger, og som ikke lager de dårlige bakteriene som skader deg. Og så er det også viktig, hvis tarmslimhinna blir lekt, da, så kan vi få både partikler fra maten. Hvorfor kan den bli det? Det er mange årsaker til det, men det kan jo være irritasjon for eksempel. Altså hvis du spiser mat som irriterer tarmslimhinna, og så hvis du får dårlige bakterier i tarmen. Hva er tarmslimhinna der? Er det de greiene der? Tarmslimhinna, altså de gode bakteriene danner et slags sånn slimlag, mysin, som legger seg over disse tarmcellene. Ja, ok. Og de dårlige bakteriene, de setter seg fast i tarmslimhinna, eller de setter seg fast i cellene og irriterer. Okay. Og de, når det blir irritert, så lager de kolonier der, så kan det være irritasjon som gjør at tarmen begynner å lekke. Okay. Og også for eksempel lave hull den? Kan lage små hull, ja. Mm. Og gluten er det jo mye snakk om, ikke sant? Veldig mye. Hvorfor har det aldri noe snakk om denne gluten før? Den har plutselig blitt så veldig mye gluten de siste 10 år siden, eller sånn? Gluten er veldig mye endret siden 60-tallet. Ok, den forandret seg. Fordi da fant Bole av såkalt grønne revolusjon. Han fant da ut at man kunne lage Det er derfor du har på øretelefonen, for da vet du, da hører du stemmen din. Når den blir borte, da må du gå etter. Okay. Grønne revolusjon, da greide han å gjøre hveten fra tokorn til firkorn. Og det som også skjedde var at hvete ble endret. Bare vent litt nå. Så hvete, det er jo et kornslag. Et kornslag. Men hvorfor sier du at den gikk fra 4 til 2? De greide også å krysse fram. Det var det han fikk den fredsprisen for den grønne revolusjon. Okay. For det kunne da dekke mye mer matbehov i verden. Sånn at vi kunne mette flere når det plutselig ble 4 rader korn i stedet for 2 på hveten. 4 rader med korn? Ja, 4 korn i stedet for 2. Oh, ja. Så for hvert strå så var det 4? Ved siden av hverandre i stedet for 2. Okay. Men det som også skjedde da var at glutene ble endret. Og etter det så har de krysset fram gluten for at det skal få bedre og bedre bakeegenskaper.
Og når du gjør det, så blir glutene stadig vanskeligere å bryte ned i tarmen. Og så danner også gluten et stoff som irriterer tarmslimhinna. Så hver gang vi gjør et eller annet for å forbedre noe, så blir det verre? Veldig mange ting kan se ut som det blir sånn, ja. Sånn at hveten... Så ting er veldig motsatt, det var det? Ja. Hveten er jo endret mye. Så, nei, men hveten har fått mye bedre bakeegenskaper, så bakeren er jo glad i det. Ja, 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 de liker klart, jo seit brød med sprø skorpe. Det ser fint ut med den pizzagreiene som du kan slenge rundt. Og hvis du har hvete som har veldig gode bakeegenskaper, det vil si at det blir seit og det hever fort, så har det også veldig hardt gluten. Og det glutenet irriterer da tarmslimhinna mer enn det opprinnelige glutenet. Og det fester seg på tarmtottene og kan også irritere, så det irriterer også de sammenbindingene mellom tarmcellene, sånn at du kan få lekkasjer, få ting ut. Så det kan være en av tingene som skjer med gluten. Men også det, altså cøliaki er jo når du får sletta ut. Ja, det er sykdommen, ja, ikke sant? Da får du få sletta ut de tarmtottene. Du ser jo de tarmtottene på bildet der. Er det tottene? Der. Disse... lange. De røde der? Ja. Det er tottene? Ja. Okay. Og hvis de blir slettet ut og tar med glatt, så får du jo mindre... Hvis de blir trykt ned? Ja, da får du mindre mulighet til å ta opp mat eller næringsstoffer, da, ikke sant? Ja. For du får mindre overflate. Det der er jo en tennisbane hvis du tar og så sletter ut hele tarmen. Og det er klart at du får tatt opp næring gjennom en tennisbane, men hvis du skrumper den ved at alle disse her blir borte, ikke sant, så vil du få en mye mindre overflod, at du tar opp mindre næring. Og så blir du jo syk og irritert. Men det er en måte å reagere på gluten kan man, på. Når man sjekker avføring, da må du sjekke hvor mye næring som blir tatt opp av det man spiser, eller hva? Det kan du selvfølgelig gjøre. Du kan sjekke næringen i alt du spiser og i det som kommer ut, men det blir jo veldig vrint da. Pluss at mange ting dannes jo når du spiser også. Altså når det fermenterer, så dannes det blant annet B-vitaminer. Så jeg tror ikke noen har prøvd å gjøre det faktisk. Nei. Men litt tilbake til den veten, for det er litt interessant, for det er faktisk en av hovedgrunnen til at jeg ringte deg. Ok. Mm. Og det hadde ikke med Tore Midtvedt å gjøre, og heller ikke Margit Vea å gjøre, men med han Stein Lund Halvorsen som var her og snakket om... Det er på greiene, ja. Ja. Mm. Fordi han fortalte jo at datteren hans sant, fikk jo veldig angst, og tapping hjalp jo noe, men hun ble dårlig igjen. Mm. Og så fant han til slutt ut, det var jo konklusjon, at hun ikke tålte hvete. Mm. Og der hvor han, kan du si, endte da, og løste problemet for datteren, det var egentlig når jeg begynte å jobbe med mat og helse. Mm. Det var egentlig der jeg begynte. Ja. Fordi at... Så jeg har liksom gått videre. Jeg har skjønt det med tapping og stress og søvn og sånn etter hvert, liksom. Men når jeg ble homeopat i 2000, så begynte jeg å jobbe som homeopat, og også mye, mye mer med ernæring. Nå må jeg stoppe deg litt, Eva, for det er homeopat, ok? Altså, vi vet jo at vann, vi har sett disse krystallene som du kan påvirke, som ser litt annerledes ut, og når man... For eksempel tank, eller disse, som du fryser. Emoto, ja. Ja, emoto-greiene der. Ja, når du ser emoto, så ser du hvordan vannet fryser i ulike krystaller. Ja, ja, ja. Forskjellig hva det fryser rundt, ikke sant? Ja, ja, ja. Ja, ja. Og en teori på det med homeopati, for jeg er veldig enig med de som synes det blir jo, for det blir jo litt sånn, ja, det er sprøtt, ikke sant? Jo mer du tynner ut, jo sterkere virker det. Altså, det blir helt, ikke sant? Det er jo ikke noe rart at folk reagerer, eller synes det er... Jeg har stått foran en sånn maskin som lager homeopatiske midler, og ser at vannet blir presset inn, så ristes det helles alt ut. Så kommer nytt vann, så ristes det helles alt ut, så gjør du det 200 ganger. Ja. Så har du da 1-100-200 ganger, og så tenker du, da skal det fungere sterkere enn, ikke sant? Og så tenker du, det er jo ikke noe rart folk tror vi er klingerne, som tror ikke sant? Det der, så det der er jo en, de der. Men vi snakker om noe helt annet enn, fysisk stoff, fysisk kraft. Men ikke vær redd for mikrofonen, Eva. Ikke vær redd for den. Nei, vel. Jeg ser noen gjester her. Jeg prøver å komme unna. Ja, jeg vet, de vil forbi den og vil se. Jeg er ikke vant til sånne mikrofoner. Nei, men det er liksom, det er den. Sånn som den er liksom den. Jo, men tilbake til homeopatien. Ja, ja. Det handler ikke om fysisk tilstedeværelse av stoffer. Det handler om energier. Fordi hvis du for eksempel i denne snøkrystallen da, så ser du at rundt
kaffe eller whatever it is som det fryser rundt, så dannes det forskjellige krystaller. Mm. Og det ser man at når du har et stoff i vann, la oss ta kaffe da. Mm. Kaffe kruda et homeopatisk middel for de som sover dårlig. Så ligner vannet på den, det danner lik molekyl? Nei. Nei. Nei, det dannes en struktur rundt den kaffen, og jo mer du tynner og rister, jo sterkere blir den strukturen. Okay. Og når du har tatt en del av den mortinkturen med kaffe og 10 deler vann, når du har gjort det mellom 3 og 24 ganger, da er det ikke flere molekyler igjen av kaffen. Nei. Men da blir den strukturen i vannet sterkere og sterkere. Så jo mer du tynner og rister, jo sterkere blir den strukturen. Og vi er 99% molekyler vann, så da tenker vi at når du for i deg det homeopatiske middelet, så vil det omdanne, altså det vil omstrukturere vannmolekylene i kroppen din. Ja. Så hvis du da ikke får sove og får kaffe kruda, så kan det føre til at energien i kroppen din gjør at du sover bedre. Så ta det som et eksempel. Mm. Men dette her, det er jo litt sånn, fordi nå går jo alle greiene går jo ut i havet. Mm. Og der er jo vannet. Mm. Så det påvirker jo vannet noe veldig da. Ifølge homeopatien da, så vil jo det påvirke vannet veldig, og påvirke oss. Mm. Nå er jo ikke vannet, når du putter masse dritt i vannet for å si det sånn, så rister du ikke da. Så det, men det blir, da blir det mer giftstoffer som forgifter oss, ikke sant? Okay. Hvis ikke vi renser ordentlig. Ok, men du setter jo et slags avtrykk i vann, disse stoffene. Det gjør det helt sikkert, sånn at det er vel en av de tingene. De sier jo at vann har hukommelse. Det er en av de tingene som sikkert skader oss nå, ikke sant? At vi ofte drikker, og vi har vann i maten vår som er tilsatt stoffer, og som ikke er renset ordentlig, så det er klart at det påvirker oss det også. Men det blir et helt annet sånn prinsipp enn homeopati. Ja, men liksom, jeg skjønner det, men da begynner vi å lure på om hele kloden og menneskene, alt bare er en eneste organisme, at ingenting står alene, og alt vi gjør har en... Ja, alt henger sammen. Alt henger sammen, ikke sant? Alt henger sammen, alt. Ja. Vi vet jo nå at trærne snakker med hverandre, ikke sant? At de har røtter. Hvordan kan man vite det? Nei, det må du ikke spørre meg om. For, men hvordan... det er jo bøker som er skrevet om det, hvor det er folk som har sjekket, og de tar signaler fra ett tre. Når det kommer en fare, så sender jo trærne signaler til hverandre. Ja, det er så, en ting, ikke sant? Jeg satt akkurat og tenkte på det, fordi mange av disse er jo forbindet via rotsystem, men det er jo ikke alle som er det. Altså, sopper med mycel, alt henger sammen. Ikke sant? Så det er en organisme alt sammen her. Når vi driver og ødelegger for eksempel vannet. Når vi påvirker noe i en retning, så slår det negativt ut på noe annet hvis vi prøver å forandre på det. Det er sånn det ser ut. Mm. Som med gluten. Som vi prøver å forbedre, og så vi slår det feil. Vi prøver å forbedre det, og bakerne prøver å forbedre det. Ja. Men det er ikke sikkert det er så bra for oss. Nei. Også det opprinnelige glutene. Også vi har jo emmer og enkorn, er jo noen av de opprinnelige konsortene. Og så kommer spelten, og så kommer veten. Oh, ja. Okay. Og så er veten da blitt veldig forandret. Så det er jo uenigheter om det, men min mening er det at den veten, den moderne industriveten, er skadelig for oss, og vi bør ikke spise den. Men så har noen gått så langt til å si at det er glutenfri øl og sånne ting. Hva er greia med det? Hvis folk ikke tåler gluten, altså hvis du har cøliaki, og du ødelegger tarmtråden din, og hvis du først har fått det, da må du holde deg unna gluten resten av livet, for da blir du syk i tarmen. Fordi når man får for mye av en ting, så da blir man allergisk mot det. Ja, ikke bare at du blir allergisk, men hvis du først har fått den sykdommen cøliaki, overømfintlig da, så vil du fortsette å være det. Sånn at det sies jo det at hvis du først har fått cøliaki, så må du på en måte basere deg på et levet liv uten gluten. Mm. Men det er jo ikke veldig mange som får cøliaki. Nå sies det at det er 1 av 100 som får det. Mm. Men det er mange andre som reagerer på gluten. Det er jo et protein. Og de andre proteinene i hveten også. Okay. Så det som skjer hvis tarmen for eksempel blir lekk, og du har dårlige tarmbakterier og dårlige enzymer, og ikke greier å spalte maten ordentlig ned. Altså vi skal spalte maten ned til de minste detaljer. Det er det som foregår nede her. Og hvis vi ikke greier det, og tarmen da... Jeg får ikke tatt opp. Da kan du få tatt opp. Men du kan få tatt opp på en veldig negativ måte, og det er at partikler som ikke skal ut i blod, kommer ut i blod. Mm. Og da reagerer immunsystemet. Ja. Mm. Og da kan du få en immunreaksjon på disse proteinene, eller proteinrestene, det er jo det som er det verste. Og du kan også få giftstoffer, la oss si at det er giftstoffer i den maten du har spist, da.
De dårlige bakteriene danner giftstoffer som skal liksom ut med avføringen. Men hvis tarmen er lekk, så kommer det inn i blod. Og hvis du har de gode bakteriene som danner gode stoffer som blir sendt som signaler ut i kroppen, så funker det veldig bra. Men har du dårlige bakterier som lager dårlige stoffer, og også en tarm som lekker, så vil du få de dårlige stoffene ut i blod. Og det vil jo påvirke hele kroppen din og immunsystemet ditt, ikke sant? Og da kommer matintoleransen inn i bildet. Og jeg vet jo ikke hva som feilte datteren til han, Stein Lund Halvorsen, eller jeg vet han sa at datteren hans fikk angst av hvete. Mm. Og hvis du skal forklare hvordan det kan skje, så kan det jo være det at altså, hun hadde ikke cøliaki, så hun har jo ikke det at hun ikke kan spise hvete sånn sett. Nei. Men hvis hun liten, ikke sant, kanskje har lekt tarm av en eller annen grunn, og så kommer da de andre proteinene fra hveten, hvis det ikke blir ordentlig nedbrutt, så kommer det ut i blodet, og så reagerer det, fordi at disse stoffene fra maten kommer også opp til hjernen, og disse stoffene kan også blokkere det som vi kaller synapsespalten mellom nervecellene. Det er mye, ikke sant? Jeg blåser synapsespalten, ja. Men i hvert fall mellomrommet mellom nervecellene. Og hvis det blir blokkert, så kan du jo få både angst og depresjon, aggresjon og så videre. Så enkelte matpartikler kan faktisk gjøre det. Mm. Og det kan jo være det som har skjedd med henne, eller at disse nesten nedbrutte hveteproteinene, ikke sant? De blir angrepet av immunsystemet, for immunsystemet finner at her er noe, dette er en fiende, dette er noe som ikke skal være her. Mm. Og så angripes det, og så får du IgG på det, akkurat som du får IgG på bakterier og virus, sånn at immunsystemet skal være alert, ikke sant? Så bare for å stoppe opp litt nå, så for å tenke, for du er jo det vi kaller, du hører jo til den alternative betaen som tar for seg og går litt dypt inn i, sånn som det her. Mm-hmm. Og la oss si den legemiddelindustrien, eller de er litt sånn, hvor ligger vitenskapen henne, og hvor ligger liksom, for alle driver her nå og samler inn opplysninger som jeg ser, hører med til det helhetlige bildet, men staten eller legemiddelindustrien er litt sånn der vriende å ha med å få med disse tingene inn i det store, for det, menneskekroppen er tydeligvis mye mer, og hver gang man går til legen, så er det aldri, du får nesten aldri ordentlig hjelp der. Og når du går til en alternativ behandler, så er det kanskje de er litt spissa mot, så når, hvor ligger egentlig, har du noen oversikt over, hvor, når, og hvor mye kommer til å bli tatt? Når blir det en pakke stadig, alt sammen? Det blir nok aldri en pakke, men nei. Det er veldig mange, skal vi kalle det mainstream forskere, ja. Som nå forsker på dette med tarmbakteriene, og som vet disse tingene. Det er bra, så det er noe greier på gang, ikke sant? Dem. Ja. Ikke sant? Etter de fant det humane genom, og så begynte de på prosjektet med tarmbakteriene, ja. Så jobbes det hardt med det. Altså, du kan gå inn på nettet, du finner... Ja, i hvert fall 10 nye forskningsrapporter på disse tingene hver eneste dag. Sånn at det hele tiden så bøtter det inn forskning på hva tarmbakteriene gjør med så det oss vi er i ferd med, så det er ikke noe alternativt lenger. Nei, vi er i ferd med her er egentlig at vi er inne i en utrolig vekstfase, hele menneskeheten, og er på vei til å forstå ting. Så i løpet av en 20, 30, 40, så er verden helt forandret. Kanskje ikke så lenge engang. Altså, det som de sier, og det sa de jo allerede i 2006 egentlig, da, ja. At det som blir fremtidens medisin, er at du kommer med en avføringsbit til legen, ja. Så blir den analysert, og ja. Så blir det sett hvilke bakterier mangler du, hvilke ja. Har du, så er bakteriene spesifikke, så får du de bakteriene du mangler, får beskjed om den maten du skal spise for å nære de bakteriene, og så blir du frisk. De sier jo at det er fremtidens medisin, men nå vet vi at alle mennesker har sin unike tarmbakterieflora. Ja. Og, det er derfor vi er forskjellige, eller? Nei, det har nok veldig mye med gener å gjøre. Ja. Så vi kan ikke tillegge alt til disse bakteriene? Nei. Men veldig mye, og det er ikke. Altså det jeg sier om at det danner IgG, det er nok fortsatt bare. Hva sa du da? Immunglobulin G, IgG. Jeg sa det at hvis det kommer ut at kroppen oppfatter stoffene som kommer ut i tarmen, ut av tarmen inn i blodet som en fiende, så kan kroppen danne IgG. Og det er molekyler, altså immunmolekyler, som da kan
gå sammen flere og flere, fyke rundt i kroppen og sette seg fast og danne, lage problemer i kroppen. Mm. Og da kan du måle IgG i blod. Så det er flere som gjør tester med det, hvor du måler en reaksjon, en immunreaksjon på forskjellige matproteiner. Så det blir tatt tester på det, mm-hmm. og da kan du se om du har immunreaksjon på IgG, for eksempel på hvete, på egg. Du kan ta en test med 208 ulike matvarer som sier om kroppen din har en immunreaksjon på de matvarene. Hvordan klarer du å gjøre det der? Nei, det er blodtest i fingeren som blir sendt og analysert av roboter i USA. Aha. Okay. Så det er en test. Da tar de blodet ditt, og så tester de opp mot sånne... Du heller det i... Det er løst. Altså i ELISA heter det sånne brønner, mm-hmm. hvor det ligger da proteiner fra forskjellig mat. Og så ser du hvordan blodet reagerer? Og så ser du hvordan det reagerer, og så ser du hva slags reaksjon. Har du ingen reaksjon, så har du ingen reaksjon. Det er bare blodet de sjekker, eller? Blodet, når det løses opp, så er det da de antistoffene som reagerer på det på maten. Altså på blodet som blir løst opp og helles over disse proteinene, så ser du reaksjonen. Og det er det roboter som analyserer. Men den testen jeg snakker om nå, ja. Den er ikke godkjent. Den er ikke mainstream. Den er ikke godkjent av de såkalt vitenskapelige forskere. Nei, for de henger jo selvfølgelig etter, ikke sant? Jeg sier det, men det er ikke alle som er enige i det. Men jeg tenker at det her, og det har vært litt opp og ned om legene vil være med på det eller ikke, mm. men det er jo en ny retning, kan du si, innen medisinen nå, funksjonell medisin. Mm. Det er jo en retning som kom fra USA. Der var det en del leger som fant ut at de ville ikke lenger bare gi syntetiske medisiner for å dempe symptomer. De ønsket å finne ut hvorfor har du de symptomene du har. La oss prate litt om akkurat, stoppe litt der, for det, de legemidler, som, disse medisiner som er laget av olje, eller hva det kommer fra. Syntetisk, syntetisk, de er laget sånn. De er nesten alltid bare symptomdempende, ikke sant? Mm-hmm. Du sier jeg har et eller annet symptom, ja, la oss ta bort det symptomet. Altså, legene er jo veldig flinke til å finne hvilken medisin du skal bruke for de ulike symptomene, men det å jobbe forebyggende og det å finne ut hvorfor har du fått de symptomene, altså hvorfor har du høyt blodtrykk for eksempel, hvorfor har du høyt kolesterol, hvorfor har du ditt og hvorfor har du datt, og det ville de funksjonellmedisinerne gjerne finne ut av. Altså, de lagde en ny retning innen medisin, kan du si. Ja. Og de kaller ikke pasientene sine for pasienter, de kaller det for aktienter. Er dette vanlige leger? Det er veldig mange vanlige leger. Nei, de er såpass mange og så sterke, og de har jo så mye kunder at hva den andre legevitenskapen sier om dem, det tror jeg ikke de synes er så interessant, for at de merker jo, de greier å gjøre folk friske, så, og ja, det blir men, stadig flere. Ja, men så har vi jo ting som foregår her i Norge, hvor en lege kan ikke gjøre hva han vil. Nei, nei. Ikke sant? Men det kan du ikke i USA heller. Da mister du lisensen din. Og så alternativ behandling for leger, der, de må holde seg innenfor en... Ja, men de funksjonellmedisinske legene, altså dette vet jeg ikke, men de jobber jo på en måte innenfor, altså de har jo sine egne organisasjoner, for funksjonell medisin, så om de er en del av det ordinære apparatet i USA eller ikke, det vet jeg ikke. Det finnes funksjonell medisinske leger her også, som er leger. Ja. Så hvis de holder seg ganske på matta, så får de jo beholde legelisensen. Men det er jo flere leger i Norge også som mister legelisensen fordi de er for alternativet. Ikke sant, jeg vet om det. Mm. Men det jeg synes er interessant da, er at disse funksjonellmedisinerne sier at du er en aktient, jeg kan hjelpe deg å ta en test. Aktient. I stedet for du er passiv. Ikke en pasient, du er en aktient. For det er du I stedet for passiv, så er du aktiv. Ja. Ja, det er litt herlig. Ja, det var morsomt. Sånn at du må selv gjøre noe for at du skal bli frisk. Jeg kan hjelpe deg å finne ut hvorfor. For eksempel hvis du har dårlig tarmhelse, mye hodepine, så tar vi en test. Det er aldri en pille bare som kan fikse på ting, ikke sant? Du må forandre på noe. For eksempel, du kommer fordi du har veldig vondt i hodet. Ja. Og så blir det tatt masse tester, så finner du at du har, altså du mangler de og de tarmbakteriene da, for å holde oss til det temaet. Og du spiser, du har alt for mye av de som liker lette karbohydrater, for eksempel. Så blir det sagt at du må endre kosten din, du må spise mer karbohydrater, altså mer grønnsaker. Hvis du skal spise korn, så må du spise veldig grovt korn, du må spise mer fiber, så du får de tarmbakteriene som fungerer bedre i din kropp, så får du en friskere kropp, ikke sant? Og da må du selv gjøre det. Det hjelper. Du får ikke en pille. Nei,
får ikke pill. Du må selv jobbe for å bli frisk. Og, men det er jo helt klart, vi, hvis man går livet sitt litt etter i sømmene, de aller fleste av oss, så ser vi jo tydelig feil her. Vi ser hva vi dytter i oss som vi ikke skal. Mm. Vi ser hva vi gjør som vi ikke burde gjøre, og ting vi burde gjøre som vi ikke gjør. Men vet du hva jeg synes blir ekstra ille da? Det er at mange som er opptatt av å spise sunt, og tror de gjør det, de får i seg likevel veldig mye giftstoffer, fordi det er, viktig, er så mye gift i maten. Det, så og det her er jo kommer vi. Her kommer ja, vi og her kommer, nå kommer du, Eva, med din greie, ikke sant? Ja, ja. For det her er ikke lett. Og vi tror, og jeg også tror jeg, men jeg skjønner at jeg ligger på en, ok, hvor sunn er jeg egentlig? 80% mellom, la oss si, jeg ligger på 70-80% samme som på trening. Jeg holder meg der, jeg synes det er... Greie, ikke noe fanatisk hverken en eller andre greiene, men det er jo alltid rom for forbedring. Det er derfor vi lever det, tror jeg. At det, ikke sant? Jeg tror at vi skal prøve å bli litt flinkere, litt sånn som man... Så nå kommer du inn med Eva. Hva er det som... Hva er det for... Fordi det er mye dritt i butikkene. Ja, jeg... har jo den påstand at 80-90% av det du kjøper i norske butikker gjør deg syk på en eller flere måter. Det er min påstand. Og vet du hva jeg har lyst til å si da? Da prater vi om matbutikker igjen. Ja. Men da har jeg lyst til å si da at det er den første boka jeg skrev. Ja. Og Tore Midtvedt, han skrev forordet til den boka her. Ja. Og han nevnte jo det med konservering. Takk for maten. Ja. Han nevnte jo det med konserveringsmidler og tilsettingsstoffer når han var her, ikke sant? Og han sier jo det at dette er en bok som vi burde tatt for lenge siden, fordi at her kommer det fram viktige ting. Og det som har vært min... Altså, jeg hadde dårlig tarmhelse selv. Og du kan si at jeg fikk veldig mye penicillin når jeg var ung, for det var mye halsbetennelser. Og det er veldig mange som er utsatt for det. Og tar du mye penicillin, så dreper du mye tarmbakterier. Og da kan du få problemer senere i livet, for da har du jo mangel på tarmbakterier. Da kan det jo hende at det er noen funksjoner som de tarmbakteriene skal hjelpe deg med, som ikke blir utført, da, for å si det sånn. Og så blir jo fysikken dårligere og dårligere, ikke sant? Og så er jo mat i kosten vår så har jo forandret seg veldig opp igjennom, ikke sant? Så du får kanskje aldri tilbake den floraen som du... Nei. Er det rett? Bakterieflora? Ja. kan vi først si litt om hvordan den bakteriefloraen oppstår i oss? For det er også ganske interessant. Kom igjen. Ja, fordi at når et barn blir født, så har jo barnet kommet gjennom fødselskanalen, sant? Og det er jo litt snedig da, at fødselskanalen og tarmbakteriekanalen, det hører du, avføringskanalen ligger tett ved siden av hverandre. To tynne slimhinner. Når du blir født, så utvider jo dette seg veldig, ikke sant? Og da kommer det avføringsbakterier gjennom og inn i skjeden, sånn at barnet på en måte kommer ut ganske dekket av mors tarmbakterier. For da er det så tett der at det aldri... For så kommer jo selvfølgelig også ut. Ja, men det er jo ganske snedig egentlig, og det betyr jo det at vi skal ha mors bakterier når vi blir født. Ja. Og keisersnitt. Det er ikke så smart, og det viser seg jo det at de som er født med keisersnitt, de har jo ofte, eller de har nesten alltid dårligere helse enn de som er født normalt. Aha. Nå har de begynt å legge... Og bare for å si det, så ikke bare fysisk helse, men kanskje også psykisk? Ja. Ikke sant? Ja. Du har helt rett. Det er jo, når vi snakker om de signalene opp til hjernen, sånn, så er det klart at... Og du kan bli både deprimert og aggressiv og få adferdsproblemer, for eksempel, av å få i deg stoffer som blokkerer hjernen eller gjør andre ting med kroppen din. Så fortell litt om en som heter Reichelt etterpå. Hvor var det vi var nå? Nå var vi på... Nei, vi var når barn blir født. Ja, der var vi. Og da skal du ha en del av disse tarmbakteriene i deg. Det som jeg synes er utrolig interessant med det, det er at morsmelka inneholder en del proteiner, eller rettere sagt karbohydrater, som barnet ikke kan fordøye. Men de går gjennom tynntarmen og ned i tarmen, i tykktarmen, til tarmbakteriene. Eva, kan jeg stoppe deg litt? For jeg er så lite tarmspesialist, og når du prater om tynntarmen nå, så blir jeg, hva er det for noe?
Hva er det for det? Du skal, har du hatt bilder av tarmen da, ikke da? Nei, ja, jeg har ikke det. Jo, jo, hvis du ser på det bildet der borte, så har du den svære dingsen nederst til høyre der, er jo en tarmen. Pølsene der er jo tarmen. Ja, det er pølsene der. Tarmen din er en... Men du, tynntarmgreiene er jo kjempe... De er 7 meter lang, og så har du tykktarmen som er cirka en meter. 8-9 meter regner vi med at tarmen er. Så det er mest tynntarm, men den heter ikke tynntarm, for den er veldig tynn, men veggen er tynnere. Nei, den Nei. Er jo så tynnere enn tykktarmen. Men det ser veldig... Den tar opp all, tynntarmen tar opp all næring, og tykktarmen, der suges vannet opp, og der lever det også bakterier som er med på, så sender da, med det vannet, så sendes det da gode og dårlige stoffer ut i kroppen. Så hvis man, jeg har jo sett når man åpner opp, og det der er et sted jeg ikke ville putte fingrene mine inn i, det der tarmgreiene der. Der er det veldig ekkelt, ikke? Nei, det vet jeg ikke. Det spørs hva du er vant til, og hva du tenker. Ja, fint. Okay. Ja. Men i alle fall da, så hvis du spiser veldig mye sukker, så er det typisk sånn, at det går rett opp i kroppen i tynntarmen. Ja, okay. Og veldig mange karbohydrater, stivelse. Når du koker potet, vi har jo sagt at du skal ikke spise poteter, kokte poteter, for da får du så høyt blodsukker, ikke sant? Okay. Det er en ting vi sier. Mm. Det er fordi at den stivelsen som er i poteten, den blir tatt opp og blir gjort om til sukker i kroppen. Okay. Men hvor? I tynntarmen. Inni tynntarmen. Ja, og fra tynntarmen. Og så kommer du ut i tykktarmen, men da har du liksom... Det, stivelsen blitt sugt opp. Det som skjer med kalde kokte poteter, er at det blir resistent stivelse. Da tar ikke tynntarmen det opp, da går det ned i tykktarmen og blir mat til de gode tarmbakteriene. Men du sier, ja ok, tykktarmen ligger over, ikke sant? Tykktarmen ligger rundt. Rundt? Ja, tykktarmen ligger rundt her, og tynntarmen ligger liksom inni, for å si det på den måten. Ah, ok. Og det som skjer med de... Karbohydratene som er i morsmelk, de blir da ikke tatt opp i tynntarmen, men de går ned til tykktarmen og blir fordøyd av de bakteriene som ungen da har fått gjennom mors avføring. Hvem ligger først, tykktarmen eller? Tynntarmen, mavesekken, tynntarmen, og så over til tykktarmen. Tykktarmen, og så ut i endetarmen. Ok. Ja, det er logisk. Nei, jeg har ikke peiling. Dette er sånn AVC. Ja, jeg skjønner det. Jeg skulle lært det på barneskolen. Nei, kan ikke det. Men i alle fall, det, ikke sant at det er interessant? At hvis da ungen ikke får disse bakteriene fra moren sin, så greier den ikke å fordøye den melka. Nei, ikke sant? Og hvis den ikke greier å fordøye den melka, så lager ikke de bakteriene de fettsyrene som den ungen må ha for å utvikle hjernen sin. Ikke sant? Så jeg sier at når du blir født, eller når en mor føder sitt barn, så er det den første gaven til barnet, det er tarmbakteriene. Og så brystmelk. Og så brystmelk. Og nå er keisersnitt og... Flaskefôr. Nei, det er mange som er opptatt av amme. Men ikke sant, det viser hvor viktig det er, og Tore Midtvedt, han var på den boklanseringen også, denne boka, og han sa det at hvis du føder et barn med keisersnitt, så gjør du sånn. Stikker han fingeren der, sånn. Inn i munnen på han. I pungen. Fordi, Tore er ikke snau. Disse tarmbakteriene, jeg sa, hvor skal de? Ja, de skal inn både foran og bak. Dette er bra greier. Han er klar på det at hvis du føder et barn med keisersnitt, så skal det barnet ha noe av din avføring for å få de bakteriene som en ellers ville fått. Men hvem klarer å holde huet kaldt når det skjer? Kan du spørre om. Hæ? Men nå har de begynt å legge en klut inn i skjeden på kvinner når de tar keisersnitt. Ja. Så barnet får hvertfall, så legger de over ansiktet. Okay, så de får hvertfall de bakteriene, men jeg mener at de burde ha litt mer endetarmsbakterier også. Men ikke sant? Det er det der med bæsj og greier. Det er ganske naturlig. Ikke sant? Vi går alle sammen og gjør noe ut hver dag, ikke sant? Du, vet du, jeg kjører søppel. Men nå har jeg begynt å spise på kantina, men før så spiste jeg bare bilen. Og de handskene blir jo dritmøkkete og våte. Så jeg blir jo, det går jo rett igjennom, men vi vasker oss ikke på hendene og spiser mat. Jeg bare tar opp fra bakken. Jeg bryr meg ikke om det i det hele tatt. Jeg tror at det fører til at da får du et godt immunsystem, for vi trenger hele tiden litt motstand. Jeg tror at
Eller ikke bare jeg som tror det, det er vel allment kjent, at veldig mye av grunnen til at vi har så mye allergier nå, det er at vi desinfiserer for mye. Mm. Det er jo forskning som viser at unge som vokser opp med dyr har bedre immunsystem enn de som vokser opp uten dyr. Mm. Og unge på landet har bedre immunsystem enn de som vokser opp i byer. Og de med dårligst immunsystem er de som har mødre og fedre, i den grad fedrene stiller opp på det, som vasker og steriliserer alt. For vi skal ha, først så skal vi ha mors tarmbakterier, så skal vi ha bakterier fra huden. Så da kan du også si at hvis vi vasker og styrer oss og smører på kremer, så er det det ungen får i stedet for vanlige hudbakterier, ikke sant? Og så skal ungen, altså unge putter alt i munnen. Ja, alt. Skal sitte på bakken og spise jord. Du vet hva jeg husker. Så, ok, du vet godteri er verdi når du er liten. Det er verdi, ja, ja, ja. Ikke sant? Ja, ja. Så jeg visste om en måte da, å skaffe meg eget godteri på. Mm-hmm. Hvis jeg hadde et område utenfor her hvor det var bra asfalt, jeg tok opp sånne tyggemer, ja. Og så gikk jeg inn her, så tok jeg en sukkerbit i skapet, satt og klatret opp på en stol, og tok sukkerbit inni og spiste den. Jeg tok sånne som ikke var så veldig mye småstein og sånne. Så det var det der husker jeg. Jeg tror de fleste unger har gjort det der. Ja, ja, ja. Men jeg tenker at selvfølgelig, jeg tror at hvis du roter i jorda og får deg jordbakterier. For dytter alt i munnen, sa unga. Det er kjempebra, ikke sant? Men du kan si at hvis noen er syke, spytter tyggegummi. Du kan også hende at når du kjører søppel, så får du bakterier på deg som du helst ikke skal ha ned i tarmen. Ja, ja, ja. Men i det store og det hele, så er det veldig få bakterier som er farlige for oss. Og de fleste er jo gode, men mat som rotner kan jo få skadelige bakterier. Ja, men er det selve bakteriene, eller er det avfallet etter bakteriene når de har spist og blitt for mange? Hva er det som skjer? Hva er det som er farlig? Det er begge deler. For ikke sant? For det er to forskjellige ting, ikke sant? Botulisme bakterien er en bakterie i seg selv som botulisme. Er kjempefarlig. Ja. Den er kjempefarlig. Ja. Men det er også stoffer. Hvor kommer den fra? Botulisme er en jordbakterie. Men de er overalt hele tiden, men når du blir for mange av noen, eller? Nei. Botulismebakterier kan være i jorda, og hvis for eksempel botulismen kan du jo få av rakfisk, for eksempel. Hvis det legger på jorda, hvis fisken blir lagt på jorda, og så blir den fermentert. Altså rakfisk er jo fisk og salt som ligger og modnes. Ok. Og hvis du da har jordbakterier der, som da inneholder den botulismebakterien, så kan det utvikle seg botulismebakterier, og hvis du får i deg den, da blir du skikkelig syk. Men om det også er fra de stoffene som de bakteriene lager, det vet jeg faktisk men ikke. Men når man ser for eksempel på et dyr som dør, og så ligger der og rotner, ikke sant? Men disse bakteriene kommer jo innifra. Ja, ja. Det er ikke noe som kommer krypende utenifra. Altså, man har disse bakteriene inni oss, og så når det slutter å pumpe blod rundt og kommer det oksygen til. Så kommer vel bakteriene. Så blir det vokser de, og så blir man borte. Forrotnes, ja, men det kommer nok. Så bakterier, ikke sant? Hvor de helt kommer fra når de rotner, det er jo mye innifra. De må jo komme innifra. Hvis du ligger for deg selv, så rotner du jo. Ja, og alt frukt og alt sånt, de rotner jo. Det kommer ikke krypende utenifra, disse bakteriene. Det er inni. Vi har jo enzymer og grønnsaker. Og det betyr at når... og her er vi inne på noe litt sånn spennende, fordi når du får for lite oksygen, så skjer det noe med både det ene og det andre, med celler og alt mulig. Og når du slutter å puste, så er du jo død. Så begynner de å fermentere igjen. Begynner altså, på grunn av mangel på oksygen, så forandrer hele bakteriegreiene seg, og så blir spiser på seg selv. Ja, og når vi lever, for å si det sånn, så da har vi jo disse prosessene i kroppen som gjør at cellene danner jo kraft, ATP, danner energi. Ja, dette er vanskelig. Men hvis du ikke slipper oksygen til en celle, så kan den begynne å fermentere. Den kan blant annet utvikle kreft. Hvis alt dør, og du ikke får noe mer oksygen i det hele tatt, da begynner jo den fermenteringen og den forrotnelsesprosessen. Så sånne melkesyrer av grønnsaker, som Margit Vea blant annet snakket om, er jo grønnsaker som ligger og ikke får luft med litt salt, og så er det de gode bakteriene som da begynner å danne ulike typer melkesyrebakterier som er bra for oss. Og det er de som er bra, som er anaerob, altså de som ikke skal ha oksygen. Og de er bra for vår tykktarm. Ok. Og så har du de aerobe, det er de som vil ha oksygen, som det er mer av i tynntarmen. Og her skal det jo hele tiden være en balanse, ikke sant? Hvis du får for mye av noe og for lite av noe annet, så blir det ubalanse. Og har det veldig mye dårlige bakterier, så kaller vi jo det en dysbiose, altså dysfunksjonell biose. Så har du en symbiose, det spiller sammen når du har en god bakterieflora, ikke sant? Så hele poenget her er jo å
jobbe for å ha en best mulig tarmbakterieflora og minst mulig dårlige bakterier. Og det er når vi får overvekst av dårlige bakterier, at de kan irritere tarmslimhinna, at tarmen kan bli lekk, at du slipper stoffer ut i blodet, at du da får immunreaksjon og sånn. Og for å ta det med Reichelt da, og for kanskje også ta... Hva er det? Reichelt, altså jeg vil gjerne snakke litt om en som heter Reichelt. Ja. Det er en norsk forsker, han jobbet på Rikshospitalet i 40 år. Og han er veldig verdensberømt i utlandet, men ikke i Norge. Han satt ganske mye, men det han fant ut var at barn som hadde adferdsproblemer, ADHD, som var urolige, at de hadde fragmenter av proteiner fra melk eller hvete i urinen. Det er interessant, ikke sant? Mm. Fordi at hvis du skal ha fragmenter av hvete i urinen, så må tarmen din slippe disse fragmentene inn i blodet ditt, og så blir du skilt ut av nyrene, ikke sant? Mm. Du kan ikke få fragmenter fra hvete eller melk, altså kasein, ostestoffet, proteinen i melka. Du kan ikke få det i urinen hvis det ikke kommer inn i blod. Nei. Og han begynte da å forske på det og sjekka dette. Så han sjekka de to tingene og fant ut at barn som var veldig urolig, veldig ofte hadde fragmenter fra en eller begge av disse matvarene i blod. Og når de barna kutta ut de matvarene, så forsvant de adferdsproblemene. Ikke sant? Det er jo veldig interessant, og det er det på en måte ingen som har vært høre på. Si de to greiene igjen. Det var hvete og... Melk. Kasein, osteprotein. Nei, osteprotein, sier jeg. Tenk på Norge. Ja. Melk og brød. Melk og brød! Jeg vet det. Jeg hadde en jente fra Argentina her for lenge siden som kom her. Ja. Hun bare, hva skal jeg spise? Ja. Vi spiser ikke melk og brød. Ikke melk og brød. Nei, det var helt uaktuelt. Melk er jo tungt fordøyelig i utgangspunktet, men så, nå snakker vi om hvete i stad, ikke sant? At hveten har blitt endret seg. Sånn at glutenet nå er mye tøffere enn før. Så begynner folk å reagere på det, og så kan også reagere på de andre proteinene i hveten. Stakkars Norge som fremdeles må bare spise melk og brød, og så er hveten. Og så har vi melka, som også nå er helt annerledes enn melka var før, ikke sant? Hvor lenge siden snakker vi om? Nei, nå snakker vi, det ble... Hva betyr pasteurisert? Hva betyr homogenisert? Hva er dette for noe? Pasteurisert ble påbudt i Norge i 1950. Jeg har bare drikket pasteurisert melk, egentlig. Du har bare drikket pasteurisert melk. Pasteurisert melk betyr at du varmer opp melka. Da dreper du de naturlige enzymene og bakteriene i melka. Og så tilsetter du da bakterier igjen. Og så varer den lenger. Så varer den lenger, for da er de enzymene som da, vi snakker om i stedet å råtne, så det er jo enzymer er jo også med i denne forråtnelsesprosessen. Så da tilsetter du da, dreper du disse enzymene, og da blir melka tyngre fordøyelig, og det er veldig mye å si om melk. Tyngre fordøyelig, men den vil også vare lenger, så det er sikkert blitt at noen har blitt syke fordi de har drikket dårlig melk, og så vil de ha sånn, og så forandrer de på det, og så blir det egentlig en dårligere ting. Ja, og pasteurisering, da har du lavpasteurisering, det er opp til 72 grader, det er ikke så veldig skadelig. Nei. Og så er det høypasteurisering, det er ca. 100. Står dette på... Nei, du må vite det, men det står på en del at det er... nå står det vel bare mest at det er bare pasteurisert. Ja. Men UHT betyr ultra high temperature. Det er over 140 grader. Står det på melkekartongen? UHT. Ja, men alle er like. Ja, men om det står på melkekartongen, men det står på for eksempel sojamelk, havremelk, altså alle de som er ultrapasteuriserte, også på en del melkeprodukter. Er de også pasteuriserte? Så det er ikke noe sunt med det der... Jeg synes ikke det. Nei. De som ikke tåler melk og vil ha melkerstatning, de drikker jo det, men det er ultrapasteurisert. Og for eksempel sojamelk er jo bittelitt rann soja, så er det masse vann. Hva mener du at det er melk, blitt melk? De vil gjerne ha melk, og når du... Hvorfor blir det melk av det der? Når du tar sojabønner og maler opp det sammen med vann, så får du en sånn hvitaktig masse. Det, får du mandler, det har ingenting med melk å gjøre, egentlig. Nei, du vil bare drikke noe hvitt. Ja, ja. Ok. Så prøver du å få til å smake mest mulig. Ja, men det har ingenting med melk å gjøre. Nei. Men du, hvis du, bare sånn tips da, hvis det er noen som er veldig interessert i utviklingen både på melk og brød, så
holdt jeg et langt foredrag om det en gang, som Terje Toftnes, vet du, han var jo også her og steg, ja, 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 ja. Han filmet at jeg hadde det foredraget en gang, og det ligger faktisk på YouTube. Det eneste av meg som ligger på YouTube. Det kan vi legge med link til. Det kan vi legge med link til. Hvis noe der, først er det en helen, og så er det også en med vete og en med melk. Og der snakker jeg om alle de måtene melka og veten har blitt ødelagt på, og hva det gjør med kroppen. Aha. Så jeg får ikke høre det, jeg må gå og se selv. Nei, da, vi kan godt snakke mye mer om det. Men den, så det var pasteurisering, det finnes i forskjellige nivåer, og det står antageligvis ikke på melkekartongen, for de gjør det på samme måten. Det er jo bare to forskjellige... Nei, det står kumelk, det kan ofte stå ultrapasteurisert. Ok. Nå står det pasteurisert. Men så har jeg Rørosmeieri, som er litt sånn... Lavpasteurisert, det er bra. Men yoghurtene er det? Høypasteurisert. Den Røros, den er jo økologisk, står det. Ja. Og så har vi ku, og så har vi tine, det er jo bare de tre. Jeg skal ta titt om hva det der er. Tine er høypasteurisert, ku vet jeg ikke så mye om, men Rørosmeieri er jo de jobber jo mest for å få mest mulig lavpasteurisert, så der er melka lavpasteurisert. Åja, oh, for de sier den er økologisk også. Ja, det betyr jo at dyra ikke har spist fôr som er sprøyta. Ok. Altså spist økologisk fôr. Mm. Blant annet. Men høypasteurisert, da er det varmet opp så mye at også kalken veldig vanskelig spalter seg fra proteinet. Sånn at når vi tar opp den melka, så får vi ikke brukt den kalken. Og det kan kanskje være svaret på, for det er et faktum. Beinkjøret? Ja. Ikke sant? Enda hvor mye kalk og mye melk vi drikker, så har vi beinkjøret i Norge. Ja, vi må drikke to glass melk hver dag for ikke å bli beinkjør. Kvinner i Norge er de som drikker mest melk, og de er de som er mest beinkjøre. Hva skjer? Det er motsatt igjen. Men da kan vi lure på om det er sant det da, at du ikke greier å spalte kalken vekk fra proteinet. Mm. Og så er det også det at da blir det så tungt fordøyelig, at når nyrene skal skille ut det her, så må de ta kalk fra blodet for å få buffra, altså for å få det ikke til å bli for surt. Og hvis det ikke er nok kalk i blodet da, så tar de det fra skjelettet. Vet du, Eva, du pumper meg med så mye info, så det renner over. Jeg prøver å følge med så godt jeg kan, men ok, ja. Men i alle fall så... Vi har homogenisert, og så hva er det? Homogenisering er at du rister under trykk, så du rister fettet. Sånn at det ikke skal skille seg. Sånn at fettet findeler seg i all melka, ikke flytter opp på toppen. Ja, sånn at melka ikke skiller seg, ikke sant? Men da rister du jo også proteinene, så du gjør jo noe med de også. Okay. Så jeg tenker jo at melk og hvete, sånn som det er nå, sånn som vi får kjøpt det nå, du vet, alt brød er jo også tilsatt ekstra gluten. Hvis du leser bak på brød, så står det hvetegluten, ikke sant, som en av de øverste. Tilsatt ekstra gluten? Ja. Nå skjønner jeg ikke helt hva. Hvis du ser bak på en brød, så står det ingredienser, hvete, rug, hvetegluten, salt, enzymer, whatever it is, ikke sant? Okay. Så det betyr at for at det skal kunne heves veldig fort, så og... Ja, for det haster dette her. Ja, det haster. Ja. Før så tok det døgn. Her skal lages brød fort. Før så tok det 3 døgn å lage brød, det gjør det også på surdeig. Ja. Men fra de blander mel og vann, at det brødet er ferdig stekt, går det nå 1 time og 40 minutter. Og det betyr at det er noe som heter fytinsyre i korn og i alle levende ting. Når du har et korn, så tenker det kornet, hvis det tenker at jeg vil spire, jeg vil gjemme på alle mineralene mine. Mm-hmm. Jeg skal ikke gi bort de. Nei. For de skal jeg ha i matpakka, så når jeg blir fuktig, og jeg skjønner at nå skal jeg spire, da skal jeg slippe fri det sånn at min spire kan bli sterk. Mm. Det betyr at korn, når det går så fort, så slipper ikke det kornet løs, altså fytinsyra slipper ikke løs mineralene, så magnesium og zink og andre mineraler, det blir værende i kornet. Mm. Så når du spiser det brød som er lagd så fort, så har ikke den fytinsyra fått, eller fytase, dette enzymet, fått tid til å virke, og fytinsyra har sluppet mineralen da. Mm. Så da kan du egentlig putte brød i do, rent bortsett fra at da blir du ikke mett av det. Derfor så hadde jeg jo han der, Thor Fosse i dine her. Ja. Han har også vært her, vet du. Og etter det så spiste jeg ikke brød på et halvt år. Han skremte meg veldig. Men da var vi innom det temaet her, husker jeg. Ja. Og da var det at hvis du skal spise brød, så spis surdeigsbrød, som i hvert fall har ligget i noen dager og gjort. For det var også han, det,
du, han sa det da samme som deg. Ja, da fermenteres kornet, da spaltes proteinen opp, så du fordøyer det lettere. Hvis det vanskelig med å spalte opp veten, gluten og de andre proteinene, ikke sant? Mm. Så blir det spaltet opp i den prosessen, som gjør at du fordøyer det riktig, og så blir det også begynner å fermentere og danne gode bakterier. De blir drept i stekinga, men de har mye organiske syrer som er bra for oss. Så Eva, du er egentlig inne her nå for å binde sammen Fosseid, Toftnes og Margit Vea og Tore Medtvedt for å sette dette her hele sammen. For det henger sammen. Det henger sammen. Det synes jeg var en veldig stor oppgave. Jeg ser at du er jo innom både Toftnes og det Fosseid sier. Toftnes fordi han tok film av meg, han fikk jo kreft. Ja, men altså, vi var innom nå og pratet om anaerobe celler. Og det snakker jo han mye om. Og det er jo det som skjedde med veldig, ikke sant? Det er jo ny forskning på kreft nå, at det er mitokondriene som ikke lenger danner ikke greier, altså hvis ikke de får nok oksygen, og hvis kroppsmiljøet blir for surt, så greier ikke de å danne nok. Nei. Så disse altså nok kraft også, altså de fermenterer og blir syke, og at det er årsak til kreft, og ikke genetisk. Det sies jo det at genetikk er mesteparten, og sier det jo motsatt, ikke sant? Og det som er skummelt nå, synes jeg, er at det er ikke lenge siden jeg leste i avisen at de som er født på 80-tallet har mer kreft enn de som er født på 70-tallet. De som er født på 90-tallet har mer enn de på 80-tallet. De på 2000 mer. Og når vi begynner å snakke om det, nå, det er liksom unge menn, mennesker på 25 år. Det var tre veninner som sto frem i avisa. Vi har fått kreft, og det er jo ikke umulig. Vi er jo så unge. Tre veninner som alle fikk kreft. De var midt i 20-årene. Men må ikke du peke på vaksinen, Eva? Nei, jeg bør ikke peke på noe som helst. Men det der er dårlig miljø i kroppen, ikke sant? Og jeg tenker at når vi spiser så mye dritt som vi gjør, når vi får så dårlig cellemiljø, at folk får sure kropper, ikke sant? Altså det, og det blir så mye giftstoffer i kroppen, og vi også blir utsatt for stress og stråling. Jeg skal ikke glemme det. Men stress ser du, er veldig ser du hva, viktig. Ser du hva dette er? Fordi alle disse tingene, matvarene, blir for at vi skal masseprodusere det, for at det skal ut til mest mulig folk, så blir de altså sånn at de nesten forgifter oss litt, så vi ikke blir så mange allikevel. Ja, det er en selvreguleringsmekanisme på en måte. Ja. Ser du det? Ja. Men hvis vi er glad i livet vårt, så det betyr de som virkelig setter seg inn i ting, de har en mulighet til å unngå disse fellene. Men de, mens de som gir, mens de, så ifølge Darwin her, så er det, ja, ikke sant? Ok, så. Men kanskje vi skal se, for jeg har jo med noen bilder til. Kom igjen, kom med bilder. Fordi det der er det jeg kaller maten på bordet. Det er det jeg bruker hele den boka her, så går jeg gjennom maten på bordet, og for hvert kapittel så sykemelder jeg noe av den maten. Dette ser jo ganske veldig bra ut. Veldig vanlig ut. Ja, ser jo ganske bra ut. Ja. Nå, jeg tenker at alt det som står på det bordet der, vanligvis, gjør deg dårlig på en eller annen måte. Altså styrk står til stryk. De har bare byttet på bokstavene der. Jeg tror det. Ja. Det er fordi, ofte fordi den melka der er ultrapasteurisert, og så er den fettfri. Og så er den tilsatt ekstra proteiner. Mm. Og hvis du først har begynt å reagere på melkeproteinene, og du får de ultrapasteuriserte, jo mer du pasteuriserer, jo tyngre blir det å spalte opp melkeproteinene. Og når vi nå snakker om Reichelt, som satt og forsket på at barn hadde rester av proteiner fra melk i urinen sin, ikke sant? Da er det jo fordi at man ikke har greid å spalte det i fordøyelsen, og at disse stoffene har kommet ut i blod. Mm. Og jo mer pasteurisert, altså jo mer behandlet melka er, jo vanskeligere er det å spalte opp disse proteinene, og da hjelper det ikke at Tine og matvaremyndighetene ellers sier at næringsstoffene blir ikke endret, altså fettprosenten, mineral, kan ikke måle forskjell, men måten det funker på i kroppen vår blir sånn som jeg ser det forskjellig. Så derfor igjen, står det en til stryk. Så igjen når de kommer med en greie hvor de liksom sier, den er kjempe. Dette er for dere som trener, den er kjempesunn og veldig bra. Sier de. Så er det motsatt. Jeg mener det. Det er kjempedårlig. Jeg skjønner det. Men, skal vi spekulere litt i hvorfor fettfri melk har blitt så interessant? Ja. Ja, fordi at fettfri, altså meierismør er jo ganske populært.
Og for at de skal lage meierismør, så trenger de fett i melka. Oh, jeg har alltid, vet du hva? Jeg, de prøver å lure meg til å kjøpe sånn der skummamelk. Og så, ikke sant? For jeg, men jeg skjønner det. Jeg vet, jeg ser jo at jeg har tatt ut og selger den dritdyrt, den der fløta, som jeg egentlig er interessert i. Ja, ja. Jeg vil ha feitest mulig. Men du skal ikke være interessert i den fløta. Nei. For det er matfløte, og den er høypast, ultrapasteurisert. Men jeg tar den oransje. Kremfløtta, ja. Det er den jeg tar. Det er den jeg tar, men jeg vet ikke. Jeg har bare lært av en dame jeg har vært sammen med. Den, det er den du skal ha, men jeg har aldri visst hvorfor. Helt riktig. Oh, ja, men det var riktig. Fordi det er fett. Det er jo masse forskning, særlig i Sverige, forsket veldig mye på at de som... Så det var det som var forskning. Jeg har aldri skjønt hvorfor jeg skulle ta den. Men hun sa, det er den oransje, så etter det har jeg bare tatt den. Men det er jo egentlig feil, for den er egentlig bare til... Hva er det den er til egentlig? Bare til å fiske fløte med, eller hva er den til? Nei, det er veldig mange som bruker skummamelk og den i stedet for helmelk, hvis du først skal ha melk, fordi at da får du ikke den homogeniserte, for hverken fløten, det ødelegger piskeegenskapene, hvis du homogeniserer fløte. Ja. Og da, ikke sant, det rister ikke. Så den er ikke behandlet? Den er ikke homogenisert, den er pasteurisert, men ikke homogenisert. Så vi, det er et lite smutthull der. Som, fy faen, er de? Men derfor så matfløte. Og, altså, jeg er en av de som tåler dårlige melkeproteiner. Og hvis jeg blir invitert på lammesteik med fløtegratinerte poteter, det går helt fint, for fløte går bra. Den er ikke homogenisert, og den er grei. Mm. Men så, hvis jeg da blir dårlig, så ringer jeg og sier, du, var det bare fløte i den fløtegratinerte potetene? Ja, jeg sa jo bare fløte. Ja, hva slags fløte da? Jo, matfløte selvfølgelig. Ja. Jo, tusen takk. Det fikser ikke mitt system, ikke sant? Nei. Fordi at de proteinene er mye tyngre fordøyelige enn de ordentlige fløteproteinene, for å kalle det det. Men det er bare et eksempel. Og det finnes masse sånne eksempler. Men er det forskjellig pris på det? Nei, det er ikke det engang i løpet. Nei, det vet jeg ikke. Jeg har ikke sett på det, for jeg kjøper det aldri, så det kan jeg ikke svare deg på. Nei. Men ikke sant, da har vi vært gjennom styrken og fløten, og hvis vi skal gå gjennom all den maten, så må vi sitte her til midnatt, så det gidder vi ikke. Brød har vi også snakket litt om. Det der er lett majones. Lett majones er veldig, er tilsatt masse fortykningsmidler, mer enn de andre. Den har... mindre fett som det skal være, hvilket er bare tull, for fett blir vi sunna. Vi skal spise fett. Det er motsatt igjen. Så vi sier at ikke spis fett, for da blir du feit, men det er jo ikke... Nei. Det er motsatt igjen. Når du spiser lite fett, så skal du jo ha et visst antall kalorier. Da hender det, eller da ikke hender det, men da spiser vi ofte mer karbohydrater i stedet, og det er det du blir feit av. For det omdannes til sukker i cellene. Nei, men til fett i cellene. Så igjen så blir det litt motsatt. Altså. Ja. Vi prater litt om det i sted. Vi tre som sitter her nå, vi har aldri slanket oss. Og vi kan spise så mye vi vil, og vi klarer ikke å legge på oss. Det har noe med forbrenning å gjøre. Noen har bedre forbrenning enn andre. Det er helt klart, ikke sant? Men ofte så kan det slankegreiene slå andre veien, fordi det sier til kroppen. Ja. Så igjen, så man gjør en ting, og så slår det motsatte veien. Jeg tror du kan snakke med omtrent alle de som har slanket seg og gått ned mange kilo, så går de opp igjen. Ja. Du må legge om hele kostholdet ditt hvis du skal greie å holde på vekta. Alt er jo på langen, ikke sant? Ja, de som spiser godt med fett og grove karbohydrater hvis de velger å spise korn, og mye grønnsaker, og gode proteiner, altså da tenker jeg på egg, kjøtt, fisk, altså rene produkter. Ikke sant? Da får du en god balanse i kroppen. Ok, så nå har vi tatt de melkegreiene, men la oss gå igjennom litt mer her. Da, ja, hva har du lyst til å snakke om? Ja, ok, skal vi se. Der har vi også italiensk salat, det er også den samme. Men du, det vi skal se mer på, jeg har med noen bilder for å se hva slags konserveringsmidler det er i Tyskland og Norge. Det kan vi kan se på dette. Det er veldig gøy, egentlig. Så la oss bare si, for jeg måtte kjøpe noe kjøtt i sted, og så... Jeg er litt sånn gjerrig, så jeg pleier å gå i den der 40% på Coop, og der var det ikke noe. Så tenkte jeg, hva skal jeg kjøpe bare noe? Jeg gidder ikke å kjøpe noe. Så jeg bare kjøpte kjøttpålegg. Og det er mye nitrit i. Ikke sant? Det er dårlig kjøtt. Ja. Hvis du skal kjøpe kjøtt, kjøp kjøttstykke. Ikke sant? Eller en fiskebeta, eller sånne ting. Men ikke behandlet på den måten der som pålegg er. Jeg vil si at les på innholdsfortegnelsen, og så ser du hvor mange ting det er i det kjøttet. Der er det veldig mye smaksforsterkere, fortykningsmidler. Gudene vet hva de har i veldig mye. Og da er vi jo innom det som vi prater om her, de dreper bakterier.
De konserveringsmidlene dreper bakterier, og ja. fortykningsmidlene har det jo vært mye snakk om i det siste. Marit Kolby har jo nå skrevet en bok og blant annet fått Tine til å slutte å bruke karagenan, som er et fortykningsmiddel. Det vet jeg ikke, jeg har aldri hørt om. Nei, karagenan er egentlig lagd av, altså det er egentlig ikke noe farlig i seg selv, men når det brytes ned i tarmen, så kan det lage sår i tarmen. Så mange men hva kan er bli, et fortykningsmiddel? Vi har emulgerings- og fortykningsmidler. Men hva er det brukes i? I lettmajonesen så er det begge deler. Fordi de bruker vann i stedet for olje. Når du pisker olje, så blir den tjukk. Når du pisker vann, blir den ikke tjukk. Okay, da tar du fortykningsmidlet i stedet. Ok, så det er noe som er mykt, som de vil ha til å bli litt fastere formen? Så justerer de sånn at det på en måte blir den konsistensen som folk liker. Men det er kun i sånn som italiensk salat, eller alle majoneser, og lett for å majones, få den konsistensen, så er det det du kaller for fortykningsmidler. Og det bruker de i sjokolademelka for eksempel også, så er det sånne fortykningsmidler. Hvorfor? Og emulgeringsmidler. Altså du emulgerer ting, da kan du blande vann og fett. Vann og fett liker ikke hverandre, sant? Altså, nei, for jeg har jo proteinpulver oppe og prøver å blande det. Det er veldig sånn detaljant. Proteiner kan du blande ut, men hvis du for eksempel lager en dressing med olje og eddik, så skiller jo den seg med en gang. Så hvis du har emulgeringsmiddel i, så kan du få det til å ikke skille seg. Okay. Så de bruker det for at vi vil jo ikke ha majones som er gul på toppen og hvit under, og som skiller seg, altså, ikke sant? Ja, men igjen så er det det der med homogenisering som gjør at ting ikke... Ja, men ikke sant? Som ikke er bra, for da skiller det seg ikke. Og så ser du igjen, det samme emulgeringsgreiene som du prater om her, gjør at ting ikke skiller seg, og ikke bra igjen. Fordi det gjør det rett og slett vanskeligere å spalte opp. Det er det jeg tror. Ja, og så er de skadelige. For det skal jo spaltes opp når du kommer inn i her, så skal riktig, jo ting spaltes riktig. Opp, ikke sant? Ja, men det er en film som nå begynner å bli ganske gammel, som heter Gull i tarmen, som er på NRK. Ja. Det er franske forskere som da forsker på det, og de fant ut at en del av disse fortykningsmidlene, de gjør livet hardt for de gode bakteriene, og de ødelegger også tarmslimhinna. Så det er veldig mange ting vi gjør som ødelegger for tarmbakteriene, og som gjør at tarmslimhinna vår sliter. Og da kan du jo lure på hvorfor. Altså, jeg liker ikke å tenke på at vi i Norge har mest tarmkreft av alle i hele verden. Har vi? Ja. Det blir sagt hver gang det er verdens kreftdag, så er det helt åpent sagt det på radioen og sånn. I flere år nå så har vi stått på toppen av statistikken for tarmkreft, både endetarmskreft og tykktarmskreft. Og så kan du lure på hvorfor har vi her i Norge... Og det døde faren min da. Ja, moren min også. Så jeg, men det er min tanke igjen, er at vi for eksempel har en matpakkekultur. Altså vi har for eksempel mer tarmkreft enn Sverige. Vi må jo ha det siden vi er på toppen av statistikken, sant? Jeg bare avbryter at når du sier matpakke, for det er jo veldig morsomt med Thor Fosheim da, som tjente alle pengene sine på å selge matpakka. Ja. Olapakka. Ja, ja. Og som ikke sant? Den historien er jo helt spesiell. Her er en fyr som tjener alle pengene sine på å selge Olapakka rundt i... Husker du det var på alle bensinstasjoner overalt? Jeg bare visste ikke at det var han. Nei, det var han, ikke sant? Og så etterpå det bare brød. Nei, ikke brød. Han snudde altså helt om, og da bruker han nesten opp de pengene han tjente den gangen på å advare mot brød. Ja. Det er jo veldig, ikke sant? Det er kult. Jo, men altså, jeg vil ikke advare mot brød, men jeg mener du skal spise surdeigsbrød, som sagt, og av opprinnelig korn. Men ikke sant, hvis vi nå, altså når vi skal gå igjennom etterpå, hva som finnes i pålegg. Men hva er det? Det er et glass med melk. Ja, og det er et stor, Jeg trodde det var en fin sånn, kjøkkenmaskin. Og så har vi jo syltetøy her som vi skal se på etterpå, så har vi jo, nei nå peker jeg, og det var jo ikke vits, margarin. Ja. Margarin er jo herda fett. Ja. Det er ikke bra for oss, for at da har du på en måte gjort en sånn teknisk prosess. Fortell historien her. Hva, så alle spiste smør. Hvorfor skulle vi, for det var mykere, eller den margarinen, hvorfor var det så plutselig om å gjøre å få alle bort fra smør over på margarin? Hva er forskjellen på disse to? Margarin er noe plantegreier, og det andre er vel godsakene fra, som de ville ha ut i, dele opp i fløt og skummamelk og vet ikke hva? Altså, det er jo en historie som går på at under Napoleonskrigen så utlyste Napoleon en konkurranse på de som greide å lage noe som så mest mulig ut som smør. Det var første gang det ble lagd margarin.
Ja. Og jeg vet ikke hva de lagde da, men margarin lagde av planteoljer. Altså, dette er en sånn lang historie egentlig, mm. hvor Ansel Keys er en forsker som fant ut at der hvor vi spiste mest, altså i verden hvor man spiste mest mett av fett, mm. var der man hadde mest hjerteinfarkt, for dette her var når hjerteinfarktet virkelig begynte å bre om seg. Mm. Det jeg tror var, er at det er alt dette valfett og den type fett vi brukte, som var mykt, som ble herda til margarin, som gjorde at man fikk problemer, for man fikk dette dårlig, altså fullherda fettet, og det er ikke bra for kroppen vår, det er ikke naturlig. Mm. Derfor er ikke margarin bra heller, for det er hydrolysert, altså det er herda fett, altså det er oljer som blir gjort kunstig stive. Mm. Og det er ikke naturlig for kroppen vår, det vil vi ikke ha. Nei. Men han, Ansel Keys, han skulle vise at det var det mettet fettet som gjorde oss syke. Mm. Så han tok de 7 landene av alle de han var i som lå på den kurven. Men så er det jo andre forskere som har avslørt den etterpå, da, fordi at de som spiste masse mettet fett, mm. de hadde veldig lite hjerteinfarkt. Og motsatt, de som spiste masse plantefett hadde. Så skjønner du, så vi kan spise forskjellige ting. Dette har noe med gener å gjøre, evolusjon å gjøre, hva vi er vant til. Eskimoer for eksempel spiser mest selfett. Mm. Når de begynner å spise sånn som vi spiser, så blir de syke. Det gjør jo vi også da. Du, jeg skal bare si en ting, for jeg hadde inn en lege her, og han begynte å prate om, og hver gang jeg har hatt, vi har jo vært så kurs her og der, hvor folk kommer og prater om kosthold, og så hver gang jeg skal begynne å spørre om det med umettet fett, så bare, nei, det er alt for vanskelig å forklare, bare, nei, hopp over det. Men, har du lyst til å høre men, om det? Ja, men så fikk ja. Jeg veldig kort og kjapp forklaring for det, ja. For jeg har hatt kjemi, mm. og da vet jeg hva en umettet forbindelse er, mm-hmm. ikke sant? Det er altså sånn karbonrekke bortover med hydrogen, så hvis det mangler hydrogen her, så lager de en dobbeltbinding. Det er en umettet forbindelse, og det er en veldig svak forbindelse. Så det var det som skjer, det er at de umettet forbindelsene er svake forbindelser som gjør de lager dårlig kolesterol. Det var det han legen sa innom her. Gode mettet fett lager et bra kolesterol, fordi den er, mens en umettet forbindelse som er en veldig svak, dårlig forbindelse, la oss si at dette er en nødløsning. For karbonet, de lager en dobbeltbinding mellom 2 karboner i stedet for det de egentlig vil ha, nødløsning. Dette lager dårlig sånn kolesterol som går i stykker, som setter seg. Så det var den forklaringen jeg bare tenkte, var det så lett? Det var ikke så vanskelig å forstå egentlig. Det var spennende. Nei, men det vi har det som heter cis-fettsyrer. De går i C. Okay. Det betyr at de har alle dobbeltbindingene på den ene siden. Ikke sant? Ja, det er sant. Det har jo vært borte i kjemien. Ja, det er 2 forskjellige. Så da, når de er bøyd, så blir olja flytende. Aha. Når du da tar og gjør sånn at disse fettsyrene blir karbonrekka blir tett med dobbeltbindinger, altså hele veien, ikke sant? Ja. Får, det er dårlig greier. Du får hydrogen på begge sider, ikke sant? Altså du spalter opp dobbeltbindingen så du får hydrogen på begge sider, da blir det rett. Og da blir det stivt, da kan du pakke det tettere. Rette ting kan pakkes tettere enn det som er krøllete. Ja, det. Og transfett som vi hører om, som er det mest skadelige, da er det sånn halvherda, sånn at da blir det sik-sak. Ok. Mm. Sånn at det blir trans, altså at de dobbeltbindingen eller de hydrogenmolekylene bytter plass rundt karbonkjeden, altså det blir hverken C eller rett, det blir sik-sak. Ok. Det er det mest skadelige, men dette er jo sånn teknisk fettsyre-greie ja, da. Ja. Men margarin er herda på en kunstig måte, mm. og er ikke bra for våre cellemembraner. Mettet fett er dyrefett, vi har også dyrefett i oss, mm. Og det at Ansel Keys fikk til at det var sånn, ikke sant? Og da ble det fetthysteri som kom på 50-tallet, mm. at, ikke sant, at mettet fett gjør at folk får hjerteinfarkt. Og det har hengt igjen helt til nå. Og så har det hengt igjen helt til nå, og veldig mange professorer, de vil ikke forandre det. Nei. Fordi de henger veldig fast i det. Og ja, det er men du har satt seg hele... Men det er vist så mye nå at mettet fett ikke er skadelig for oss, at det er mer... Altså det har man visst hele tiden at transfett er skadelig, mm. men man sier jo det at disse umettet fettsyrene og de herda planteoljene skal vi godt spise. Det sier jo matmyndighetene våre. Det har vært morsomt og gått gjennom en sånn historie fra han der Case, eller hva, liksom, som gjør det der på 50-tallet, og hvordan den teorien utvikler seg til å ta over hele greia og er på vei til å slippe nå etter 70 år. Ja. Hæ?
Du, ja, men tenk, hvorfor og hva er det som gjør det? Hva slags krefter er det som spiller inn? For der kommer, de som produserte billig oljer, kanskje. Som hadde veldig lyst til å få solgt oljene sine, som lagde margarin. Ja. Solsikkeolje, sojaolje, for eksempel. Ja, men, ja. Men det, sukkerindustrien. Dette har jo ødelagt for veldig, altså det har jo ødelagt mye for skade. Mye. Ikke sant? Ødelagt for veldig mange mennesker. Men det, med feile opplysninger sånn. Ja, men det var, har ikke vist, men nå bør man vite det. For ja. Nå er det så mye forskning som viser det. Ikke sant? Men nå roter vi oss inn henger, i alle. Ja, jeg vet det, men nå fremdeles så henger altså, og mattilsyn og disse igjen, henger litt igjen enda i det gamle. I forhold til fett så gjør de det. Men nå må du huske på at dette her er en faglig stridighet. Ja. Det som vi snakker om nå, som jeg sier nå, noen har sagt at det er ikke vitenskapelig bevist. Og mat, altså matmyndigheten var det, de som gir helserektøret og sånn, de på en måte holder veldig fast i våre kostholdsråd, som går på at vi skal spise umettet planteoljer, ikke sant? Men det er nødt til å slippe, for det de har feil. Mer og mer. Ja, de har feil. Vi er enige om det. Les Matrevolusjonen av han, jeg husker ikke hva han heter, Mats Edeholt, tror jeg, men det er ikke sikker på. Han har skrevet en bok som er Matrevolusjonen. Han går veldig inn i disse tingene. Det er en veldig bra bok. Mm. Vil du gå videre på bordet, hva er det du vil? Vi kan godt gå videre på bordet, men også over på de stoffene som er i maten som gjør den skadelig. Der, ja, jeg kan snakke om de der, men vi kan også se litt på hvor de er og hva de er. Ja, for du fortalte noe rart at du var i Tyskland og ikke sant? Ja, ta den gode historien når du passer. Ta den når du passer. Den passer inn. Ja, nei, den passer. Vi må huske på den. Ja, vi må huske på den. Ja. Nei, vi bør ikke gå i detalj på resten, men jeg tenker at hvis den salaten og de tomatene og den agurken som ligger der er økologisk, så er den grei. Men hvis den ikke er det, så inneholder den etter all sannsynlighet sprøytemiddelrester. Ikke sant? Ja, men du, jeg har hatt en sånn litt rar teori om at rotfrukter, men det er ikke noe som heter. Jo, rotgrønnsaker. Rotfrukt. Rotgrønnsaker, de blir jo ikke sprøyta, altså, men... du sprøyter gress og det går ned i jorda. Ja, det er jorda vi skal behandle, det er jorda som blir sprøyta egentlig. Altså insektsmidler er på grønnsakene, men det går også ned i jorda og ødelegger mikroben i jorda. Ja, fordi jeg har jo drivet dyrka noen greier, altså fikk vi sånn lusinfeksjon der for utenifra, så måtte putte noe ned i bakken som heter rogor. Okay, du teller hvitløkfed nedi. Men i hvert fall det blir jo tatt opp av planten, så hele planten blir giftig så all lusa dør. Mm-hmm. Så jeg tenkte at disse plantene bare tar opp disse tre du vet disse fem stoffene som er i plante sånne næringsgreier, men det gjør det ikke, de tar opp alt mulig, ikke sant, og ut gjennom der, så de hjelper ikke om de gjemmer seg under bakken, de man må kjøpe, det blir tatt opp i selve, ja, men når vi spiser så blir giftstoffene tatt opp i vår tarm. Ja. Plantene, altså det som skjer inne i vår tarm, er akkurat det samme som skjer i jorda med planterøttene. Det er bare at plantene har tarmtotten utenpå, altså de har rothår utenpå, som kommuniserer med jorda og mikrobene i jorda på samme måte som grunnen til at jeg trodde at det var sånn, fordi at jeg prøvde å kjøpe noe gjødsel og sånn, og skulle prøve å kjøpe fosfor. Og så viser det seg at den eneste måten å kjøpe fosfor løst på, eller en av de letteste måtene på felleskjøpet, var at det var fosforsulfat. Det er jo mye mer svovel, ikke sant, enn det er fosfat, ikke sant? Fosfor. Så greia var sånn at, og vi hører jo om opphoping av giftige salter og sånn, det betyr egentlig at du gir litt feil gjødselblanding, og så er det noe som blir for mye, som planten ikke klarte å ta opp, så derfor jeg trodde at planten ikke klarer å ta opp annet enn det den trengte, at det ble liggende noe, men det er ikke den sånn. Den tar opp giftstoffer, og den blir jo ødelagt av det. Mm. Men akkurat sånn med den type gjødsel har jeg overhovedet ingen greie. Nei. Men altså, det er jo en kjent sak at hvis man dyrker noe over lengre periode og driver med kunstgjødsel, så blir det for mye, blir en opphoping av giftige salter i jorda. Ja. Og mye av det renner du jo ut. Du utarmer også jorda, fordi at det er ikke alle mineralene plantene trenger. Og du, nei, så blir det for mye av noe, så blir det feil. Akkurat som i tarm, ikke sant? Akkurat som i tarmen, så blir jorda også ødelagt. For det er bakterieflora der også. Ja.
Og du ødelegger mikroben i jorda. Ja, men du ødelegger mikroben i jorda, og da greier ikke plantene å lage, altså plantene lever jo, altså jo bedre jord du har, jo bedre plante får du. Mm. Og hvis plantene bare får kunstige mineraler, så greier ikke, og ikke ha mikrober i jorda, så greier ikke plantene å lage disse biotilgjengelige for oss. Så når vi spiser de grønnsakene, så kan det godt hende det er de samme mineralene i det, men vi får ikke tatt opp det, fordi at de er ikke biotilgjengelige. Plantene gjør det biotilgjengelige, så vi kan spise det. Nå skjønner jeg sammenheng. Så det er det samme som er i jorda, blir det samme inn i tarmen. Ja. Så vi skal ta vare på jorda, ikke bare for at, altså vi skal spise økologisk, ikke bare for at det er best for oss, men økologisk mat lager god humus, lager en god bakterieflora i jorda. Mm. Et jord som har vært lenge dyrket med kunstgjørsel, der finnes ikke en meitemark, de ser vi. Og når du ikke har meitemark i jorda, så har du heller ikke andre mikrober i jorda. Og de andre den lager jo luft, egentlig. Ja, den lager huller og luft og oksygen og veldig bra, oksygen. Ikke sant? Mm. Så det er faktisk veldig viktig det også. Det er jo en helt annen diskusjon. Men man kan. Nei, men altså, dette er jo henger sammen, men... Ok. Yes. Hvor er vi på matbordet? Nei, nå, vi kan godt gå vekk fra det matbordet. Ja. Men du vet, her er det innpakning, her er det syltetøy med konserveringsmidler, hvitt sukker. Nå var jeg først på innpakning, for det vil jeg si nå. Jeg hørte en podcast på Joe Rogan hvor en dame pratet om plastikk. Mm-hmm. Og at det ødelegger testosteronnivået til menn. Det går inn til og med i neste generasjon. Mm-hmm. Og vi blir plastifiserte. Vi blir plastifiserte fra vi er små, det er tåtesmukker, det er flasker, det er plastikk, all mat er pakket inn i plastikk. Og ikke nok med det, men den plastikken ødelegger havene, den ødelegger alt. Hva er dette for noe? Så vanskelig er det ikke å bli kvitt den der plasten, vel? Få det bort. Plast er jo laget av olje, og olje er jo giftstoffet for oss egentlig. Hvis det blir løsgitt fra plasten, du kan lage hardplast som frigir veldig lite. Det som er det verste er disse mykegjøringstingene i plastposer. BPA, bisfenol A. Okay. Er det veldig mye? Så du kan alt? Nei, jeg kan ikke alt. Men du visste at det var noe med testosteronødeleggende greier, ikke sant? Jeg har et eget kapittel om innpakning her, for at det endrer hormonbalansen vår. Aha. Og BPA, som er bisfenol A, som er mykegjøringsmiddel i plast, som jeg sa, og også er inne i hermetikkbokser, Og ligger som et lag inni hermetikkboksen, så ikke metallsmaket skal komme inn i maten. Kanskje ikke i ølbokser. Jeg har liksom spurt noen som har prøvd å brenne ølbokser, og de sier at de bare smelter liksom. De begynner ikke å brenne, og da betyr det at det ikke er plassbelegg i de. Men du mener det ligger et lite plassbelag inni for eksempel tunnfiskbokser, ananasbokser, sånne ting? Og også i sånne pappbokser. Ikke sant? Når det er kikerter og bønner og linser i de plastboksene. Ja. Hvis de er produsert i Sverige, som Englamark er, det er jo det økologiske produktet til Coop. Ja. Altså det her jeg skulle sjekke lenge, men jeg har ikke fått gjort det. For i Sverige er det forbudt å bruke BPA, bisfenol A. For nå er vi inne på noen greier. I Norge er det tillatt. Okay. Så hvis disse boksene til Englamark er produsert i Norge, altså produsert et eller annet sted i Norge for Englamark, så er det kanskje bisfenol A i det. Hvis det er produsert i Sverige, skal det ikke være det. Men dette vet jeg ikke. Dette er bare ting jeg skal finne ut av. Nei. Men bisfenol A er i mye, og bisfenol ftalater, det er lignende stoffer. Og i 2014 hadde Folkehelseinstituttet en undersøkelse, hvor de var rundt i masse hjem og tok spyttprøver og tok ting fra vinduene til folk, sånn for å finne ut hvor mye bisfenol A folk hadde i seg, og hvor de fikk det fra. Og da fant de ut at det meste mengden med bisfenol A som vi fikk i oss, det var fra melkekartonger, juskartonger og brødposer. Akkurat hvorfor det er i brødposer, det vet jeg ikke. Om det er det plasten øverst, eller om det er et belegg inne i brødposen. For melkekartongen også har et sånt belegg inne i seg. Ja. Så der, men det er et bisfenol A, og det blir også kalt for feminiseringshormon. Og når menn får i seg feminiseringshormon, så kan du skrive er lik lavt hos testosteron, ikke sant? Og ikke bare det, men så får menn for mye østrogenlignende stoffer i seg. Bisfenol er jo det. Og det betyr at menn får pupper og sånne elskovshåndtak i sidene. Men dette er jo, altså nå begynner jeg å bli litt sånn konspiratorisk, fordi en mann er en slags protektor, en beskytter av samfunnet.
Ja. Og når samfunnet blir femininisert, mm-hmm. så er det lettere å gå inn og få tatt over den nasjonen, den stammen, den nasjonen, eller hva som, for det vi ser nå er jo en slags inn, alle nasjoner blir på en måte tatt over av en slags internasjonal overstyring. Mm. Og det passer jo veldig godt inn i her at all form for nasjonalisme og kjønnsnøytralisering, ikke sant? Ja. Vi driver med det nå. Det er veldig greit å skifte kjønn. Det er veldig greit å ikke vite hvilke kjønn man er. Men vi ser jo at all mannlighet, altså nå er jo sånn at de feministene, noen av de er egentlig litt maskuline i måten å være på. Fordi de er en slags beskytter. Altså noen av de er jo lesbiske og er den på en måte litt mannlige, men nå får vi altså, de blir nå, den mannlige delen blir nå angrepet av menn som er damer. Ser du det? Det er så spesielt som det er. Men la oss ikke gå inn i den. Men det er veldig spesielt. Ja, men det er hvertfall sånn. Så det virker som det mannlige blir angrepet på alle kanter da. Ja, men det er hvertfall sånn at, og dette her er ikke noe konspirasjonsteori at bisfenol A er feminiseringshormonet, det kalles det. Ja. Det kalles også et obesogen. Det betyr at det gjør folk feite. Obis. Ja, for det er jo også en ting at damer har jo, hvis vi kjenner på den huden her som er hos menn, så er den mye tynnere. Vi har to sånne underhuder. To lag, ikke sant? For det er lettere å legge på seg som en dame, fordi ja, dere skal jo ha dette fettlaget til for det blir noen unger og noen greier, ikke sant? Ja. Ikke sant? Så vi er forskjellige biologisk, ja. og det er det som er med innpakninga, ikke sant? Mm. Dette er veldig spennende område. Ja, jeg syns det. Og det er en forsker, jeg husker ikke hva hun heter, men jeg leste en sånn artikkel, og den var ganske morsom, for hun var forsker og forsket i plastikk. Ja. Og så satt hun på en bardisk og bestilte seg te. Ja. Så fikk hun te i sånn pyramide, vet du, som er i plast. Mm. Og så helte de kokende vann over, og så tenkte jeg, jeg lurer på hvor mye mikro- og nanoplast jeg får i meg av en sånn tepose. Ja. Så fordi hun forsket på det, så testet det da. Ja. Og hvor mange milliarder og millioner, det husker jeg heller ikke, men du får i deg flere millioner mikroplastbiter og flere milliarder nanoplastbiter av en sånn tepose. Det var helt enormt. Det var sånn, er det mulig? Men dette er mikro, og nano er jo så lite at vi kan det skjønner ikke forestille jeg, men altså, når vi da drikker vi det da, stadig vekk, ja, ja. Så får vi jo disse hva med tarmen stoffene her? Jeg vet ikke om nei, men, det, ikke, sant, ja, men ja, ja. Ikke sant? Vi skal de ikke si når vi de er så små at de går rett opp i kroppen, men de, okay. De endrer hormonene våre igjen, ikke sant? For når vi ser at havet blir ødelagt av plastikk, og vi ser at jorda kan ligne litt på tarmfloraen våre, så at bakteriefloraen i jorda, ja, ja. Og det vi spiser, og ja. At vi kanskje er en hel organisme her, og da ser vi at plastikk er en uting. Alle vet det. Mm. Enda er de plastikkposene i butikken der, og vi prater klima. Mm. Og ingen er på den plastikksaken. Jeg har jo vært i Afrika, supre strender, billig som bare det. Men du bader jo i plastikkposer. Hvem vil det, liksom? Nei. Fordi de bruker stranda som søppelkasse. De bare legger det der, så kommer tidevannet og bare tar det med seg. Veldig praktisk, men altså, det har sikkert vært fungert bra før i tida, men ikke nå. Er det for mye? Nei, men det er jo en annen diskusjon, men det er veldig viktig. Det er kjempeviktig. Så hva vi forsøker skal vi lage et eget sånn tog der nede si antiplasttoget? Ja, nei, få bort dem. Altså, noen må ta tak i det der. Du, det har jo vært ideer, og det var jo noen en periode som gikk i butikken, og så pakket de ut alt, og så la de igjen plasten og tok med seg resten hjem. Så hvis vi hadde en aksjon hvor alle mennesker en dag gjorde det, gikk i butikken og ikke ville ha med seg noe av plasten hjem, så kunne det jo blitt ganske morsomme plastberg hvis man går i ja, butikken. Ja, men hva er det du skal ha med dette hjemme i da? Løp på steg liksom. Du må ha med deg plastposer. Jeg må nesten. Nei, for det er vanskelig glass, å finne. Glass. Jeg prøver å lagre mest mulig glass. Du ser glass. Hva slags flaske jeg har her. Ja. Mm. Ikke sant? Destillert vann i glassflaske. Ja, veldig bra. Ikke sant? Mm. Veldig bra. Ja, men du, nå har jeg veldig lyst på at vi kan snakke masse om det der, og som sagt så er hele den boka er faktisk å gå gjennom den maten på alle måter, fra sprøytemidler, tilsettingsstoffer, innpakning, kjør videre. Shit, altså. Kom igjen. Så hvis du tar neste bilde nå, som jeg mener er sprøytemidlene, for det jeg pleier å si, er det et lekkert fruktfat eller en giftbombe? Nei, altså det er jo fine farver og sånne ting. Ja, men vi spiser det der veldig ofte. Mm. Og
når jeg begynte virkelig å jobbe med det her, det var i 2013, da var 86% av all sitrus inneholdt et stoff som het klorpyrifos, som var bevist ved forskning både i 2007 og 2013 at det ødelegger tarmbakteriefloraen og tarmslimhinna. Og spesielt er det ille for de gode bakteriene, og så får de de dårlige til å vokse. Skalle eller inni? Alt. Det er systemisk, så det er i alt. Nå er dette klorpyrifos, nå er det forbudt, men det finnes fortsatt i en god del av maten som vi du, får. Jeg skal bare innom det med det bisfenolgrønne som du sa var mer ulovlig i Sverige. I Sverige og Danmark ble det forbudt. Det er ikke mange år siden de begynte å bruke det, og i Sverige så hadde de et forsøk, noen studenter som skulle spise bare hermetikk og sånne ting som var pakket inn i ting med bisfenol A. Og det er jo andre stoffer i det da. Nå har vi snakket om bisfenol A, men det er jo andre stoffer i plasten også. Ja. Men i alle fall så stoppet forskeren forsøket etter noen dager, for han sa at nå er dere allerede så forstyrret i hormonbalansen, at jeg kan ikke la dere fortsette i de tre ukene. Nei, da ble det stanset, og da ble det forbudt. Da ble det forbudt, så det har vært lov i Sverige før. Jeg tror vi begynte å bruke det i 2002. Eller vi? 2000, altså i verden. Altså BIS. Oh, ja. BPA begynte vi å bruke på begynnelsen av 2000-tallet. Okay. Og i 2012 ble det forbudt både i Sverige og Danmark, men vi har det fortsatt. Mm. Og så kan du lure på hvorfor har vi det fortsatt. Nei, for det, nå, jeg vil bare ta innom det før vi går til den tyske historien din ennå. For når du er veldig snysselig. Ja, men ikke sant? For det, hva skjer i Norge? Vi importerer mye, og det som er, altså, alle bananer inneholder gift er veldig få som ikke gjør det. Mm. Alle appelsiner, selv om ikke de har den klorpyrifos som jeg snakket om nå, den er forbudt nå, men den var faktisk i 68% av all maten i 2013. Mm-hmm. Da spurte jeg Mattilsynet at er ikke det et veldig giftig stoff? Og da sier de at nei, men det er, og det sier de alltid, at det er, så lenge det er godkjent av EU og det er under grenseverdien, ja, så er det ingen fare. Nei. Men nå er det blitt forbudt fordi det var så farlig. Men det var jo like farlig da, men da var det ikke farlig. Nå er det forbudt. Det ble I hele EU? Ja, men det brukes fortsatt, og det er jo fortsatt i jorda mange steder, så det finnes fortsatt i mat vi importerer, men ikke når ble den dette grad slutt? Det var. Når ble det til slutt på? Det ble forbudt i 2017, og det skulle slutte å bruke det fra 1.1.2018. Vi hører aldri om dette i nyhetene, eller nei, vi hører aldri om dette i avisen eller noen ting. Aldri noe. Alle druer og epler, norske epler også, dessverre, inneholder i snitt 3,9 sprøytemidler. Det du kjøper i butikken, der er det 52% av det som kjøpes der i snitt, og det har vært veldig mange år. Det har variert mellom 49 og 53. Norsk også, eller? Norskdyrka inneholdt, altså nå har ikke jeg sett den akkurat kommet, den analysen fra 2021, den har ikke jeg sett enda. Mm. Den som kom i fjor, altså fra 2020, der var det 34% av det norske som hadde giftstoffer, og 67% av det importerte. Og 100% av alle norske jordbær, 86% av alle norske bringbær, og all sitrusfrukt, all frukt fra utlandet, hadde sprøytemiddelrester, 100%. La oss bare ta disse, når vi prater jordbær, det er veldig sånn rugglete overflate, den suger antageligvis, det er ikke noe ordentlig skal på den, ikke da? Ja, men jeg tror ikke det er derfor. Nei, ok, men samme med bringebær, det er ikke noe ordentlig skal på den, og samme sitrusfrukten, og det er ikke, altså, de andre har sånn glatt belegg utenpå, så, men hjelper, Nei, jeg tror ikke det har noe å si, for muggmidlene, de er sprøyta også i tillegg utenpå appelsinene. Sånn at mange de sier jo at jeg er allergisk av appelsiner, for jeg får liksom såre hender. Mm. Men det er jo fordi du får muggmiddel når du skreller. Hvis du kjøper økologiske, så får du ikke det. Men, og det går ikke så mye inn. Jeg har aldri sett økologiske appelsiner, finnes det? Jo da, det får du. Ja. Det får du vært på Coop, så har de Englamark og andre økologiske. Og, så hvis du spør, så får du tak i det. Jeg kjøper bare det. Ok. Men ja, altså, og druer og epler har rundt 3,94 ulike sprøytemiddelrester i hvert bær. Og så, det som er hva den tenker verste, du, tenker du at du, i stedet for å spise sprøyta frukt, heller skal ikke spise frukt? Altså, jeg mener jo at vi sikkert kan spise noe av og til, men det er jo for eksempel insektsmidlene er jo der for å drepe mikrober, ikke sant? Mm. Og de er der, og det gjør også at immunsystemet til frukten blir dårlig, sånn at da får du lett oppvekst av dårlige bakterier på frukten, akkurat som vi får i vår tarm.
Så jeg, altså, personlig så kjøper jeg aldri ikke frukt som ikke er økologisk, men det er jo spesielt, men siden jeg jobber med det, så tenker jeg det vil ikke jeg ha. Disse som sprøytemidlene som skal ta lus og sånne smådyr og sånne ting, de er jo antageligvis så sterke at de knekker i hvert fall bakterier. Ja, og det gjør det. Og så nå er det enkelte som har tomater og andre ting som har begynt å bruke nematoder. Altså det er dyr som spiser dyra de ikke vil ha der. Ja. For eksempel, er det ok, eller? Ja, ja, det er jo helt greit. Det er jo naturlig. Det er økologisk. Ja, ja, det er det jo. Ja. Så noen av de vokser jo opp på kunstgjødsel, men tomatene du får fra Jæren Vestlandet er ofte brukt med nematoder og ikke sprøytemidler. Så her plutselig får vi inn en gruppe frukt og sånt som ikke er økologisk, men ikke blir brukt sprøytemidler på, ja. Fordi de dyrker med nematoder. Hvordan finner man disse? Det gjør du ikke så veldig lett. Nei, det er ikke noe oversiktig. Står ikke på. Nei, men det, i hvert fall så tenker jeg at, og det er trist å vite, at norske jordbær er verstingen av alle ting du får kjøpt i norske butikker, for å til sprøytemidler. Mm. Og var verstingen i fjor, og stangselleri var også veldig ille i fjor. Oh, ja. Så de som juser stangselleri, ja. De burde virkelig kjøpe økologisk, for aha. De gifter deg ved å juse med vanlig selleri. Men det som er med det er jo det at du får i deg litt av det der hver dag, og det er klart at det gjør noe. Og disse sprøytemidlene, det er en som heter André Lø, han har skrevet en bok som heter Myten om trygge sprøytemidler. The Myth of Safe Pesticides. Og han sier det at når det er store mengder giftstoffer på maten, så oppfatter kroppen det som gift og prøver å skille det ut. Når det er veldig lave mengder, så oppfatter kroppen det som et hormon, og så endrer det hormonbalansen vår. Så han sier det er jo farligere, og det er det vi nettopp har snakket om, ikke sant? Med disse obesogenene. BPA er jo ikke et sprøytemiddel, men sprøytemidlene kan fungere på samme måte ligner som BPA. Ligner på et hormon. Så blokkerer det reseptorene på cellene, yep. Og så blir vi femininisert. Menn blir femininisert, kvinner får overvekt av østrogen, og det er en av årsakene til at kvinner vanskelig blir gravide. Ikke sant? Det er jo det p-piller her på en måte, eller? Østrogen. Det blir jo ikke akkurat det samme som p-piller. Nei, men liksom lignende. Men han, André Lø, han var president i Verdensforeningen for økologisk dyrkning. Da. Det var jo der han var fra, iPhone. Men han sier at i stedet for å ha lave verdier, så er det null grentoleranse. Så han sier jo at du skal ikke spise sprøytemidler. Men vi lever jo i en verden hvor det er omtrent klinende mulig. Mm. Men det går an å være bevisst. Og jeg er vel så naiv at jeg tror at hvis veldig mange begynte å spørre etter økologisk mat, de fleste i Norge tenker at, og han Andreas Wahl har jo vært kjempeflink til å fortelle oss at det har ingenting å si om ting er økologisk eller ikke sant? Det er den folkeopplysningsserien sin. Fordi den blander litt hummer og kanarie. Den er litt sånn riktig, og så er den litt feil. Det er mulig den er litt riktig nå. Jeg har ikke sett den på veldig lenge. Nei, men noen av episodene er vel litt innad. Det kan gå til henne. Men den han hadde om økologisk er viktig for helsa eller ikke, der var det så mye løgn, og så mye Regine Andersson, som var leder av Økologisk Norge da, hun ville jo ha med forskning som viste at økologisk var bedre for helsa. Jeg husker ikke hvilken forskning det var nå, men den ville ikke ha med, fordi at det støttet ikke hans prosjekt, ikke sant? Jeg har hatt andre her som er litt sinte på han. Og, ja, ja. han er på en måte, jeg synes at han er en av Norden, den verste fake news-sprederne i Norge. Mm. På, det var godt å få ut, ikke sant? Ja. Jeg har sagt det. Vet du hva jeg har sagt? Jeg har sagt det at det jeg kunne ønske meg var å få møte han på direkte sendt TV, hvor ingenting kunne bli klippt og limt, men at alt gikk rett på lufta. Ja, men nå får du i hvert fall tømt deg litt. Grann, ja, da. Det er veldig bra. Takk. Men det er litt farlig, fordi han fikk jo folk virkelig å tro at økologisk ikke hadde noe å si for helsa. Det setter alt tilbake veldig mye. Veldig mye, og jeg har jo en veldig god venninne som har vært veldig opptatt av det jeg jobber med bestandig, så var hun hos meg rett etter den sendingen. Ja, men skal vi finne ut, altså det er bare å slå på 1881, så kan vi godt stå utenfor der og rope litt. Skal vi det? Ja, så vi må jo. Neida, men i hvert fall, hun så jo den filmen, og så sier at, ja, men Eva, det er jo, jeg ble litt lei meg når jeg så det programmet. Mm. Ja, så jeg, for da liksom, jo, for jeg har jo liksom tenkt at det er viktig å spise økologisk på grunn av helsa og sånn, og så viste jo han at det har jo ingenting å si. Ja. Og så sier jeg, hva sa du nå, liksom? Jo, og så sier jeg, ja, men
det var feil, det var feil, det var ljug, det var ljug, det var... Og så sier hun, vet du hva, Eva? Den mannen der farlig. Mm. For når jeg som så opptatt av det, går rett på limpinnen, hva med alle andre da? Mm. Og alle andre sier jo det nå at økologisk har ingenting å si for helsa, ikke sant? Mm. Ikke alle andre, men du skjønner hva jeg mener. Mm. Så han dro ting veldig langt tilbake. Mm. Det var vel det han betalt for å gjøre, så han har jo gjort altså, jobben han, sin. Han er jo ikke noe... Han er jo ikke noe... Altså, han er jo bare en vanlig person, så alle kan jo bli lurt til å tro det ene eller andre. Spør seg hva det blir forum av opplysninger, og hvilket syn du har på ting, ikke sant? Ja, men vi bør jo ikke henge ut han med, men vi kan bare si at min mening er at han sprer fake news, og så kan andre være veldig uenige i det. Ja, ja, ja. Men kan vi hoppe vekk, men i hvert fall, sprøytemidler er... Skadelig kan fungere som hormoner, som obesogener og diabetogener også, og forstyrrer og ødelegger hormonbalansen vår. Mm. Så det som frister med farver og sånn, det bør være økologisk, eller i hvert fall sjekke ut om det er, hva var det den? Det var ikke økologisk, men de brukte ikke sprøytemidler. Men det er veldig vanskelig å vite, ikke sant? Ja. Mm. Så det som er økologisk, du kan si at når Mattilsynet sjekker, for eksempel, er det økologisk det da, men de sjekker jo, Mm. Og da er det sånn 1% der som kanskje har sprøytemiddelrester i, mens det er liksom 52% i snitt på det andre. Og det er jo litt forskjell mellom 1% og 52% da. Mm. Så, men det er sprøytemidlene. Og så har vi jo det som er enda verre kanskje, som er tilsettingsstoffene. Men du, ja. Og da var vi jo på maten på bordet. Ja. Mm. Og da kan vi jo gå videre. Jeg vet, kan du ta et bilde til, eller? Bare gjør sånn. Se, her kom det. Der kom konserveringsmidlene. Aha. Mm. Og du kan godt bare ta opp alle. Det kommer etter hvert der på den. Oi! Mm. Så fint det var da. Ja, ikke det. Det er en PowerPoint, vet du. Men det som er at jeg pleier å dele disse i fire, så det er en gruppe til, så vil de også sulfittene. For det som er med disse konserveringsmidlene, det er at hvis du ser bak på maten, så er det i omtrent all mat. Okay. Ja. Og sorbinsyre... Er dette smakstilsetter det første der? Nei, dette er konserveringsmidler. Ok, konserveringsmidler. Jeg pleier å si at det er fire grupper med konserveringsmidler. Ja. Det er sorbinsyre og sorbatene, benzosyre og benzoatene, nitritt, og så var vel dioksid. Nei, ikke den. Den venter vi med. Ja. Sorbinsyre og sorbatene. Altså, det er de som har E-nummer 200, og også 202. Men E-200 brukes kanskje mest, for eksempel i lumper, så står det sorbinsyre. Så alle lumper finner du det der. Og det finnes i alt syltetøy. Det er syltetøyskåla der borte. Du får ikke kjøpt noe syltetøy uten hvis det ikke er økologisk. Du får ikke kjøpt majoneser, majonesalater, alt pålegg, yoghurter med frukt i, og så videre og så videre, inneholder nesten alltid sorbinsyre. Mm-hmm. Eller sorbater. Sorbater er jo salten av sorbinsyre. Okay. Og så har vi, og det finnes naturlig i kirsebær blant annet. Så det er en syre som er naturlig, men den her er kjemisk framstilt, syntetisk. Mm-hmm. Og så er det bare den, ikke sant? Hvis du tenker deg at kirsebær da, inneholder også andre mikronæringsstoffer sammen med sorbinsyra. Mm. Da funker det annerledes i kroppen. Her er liksom sorbinsyra syntetisk framstilt, og blandet med da sorbat, altså med et salt, så får du liksom... Et kjemisk produkt som da dreper alle bakterier. Mm-hmm. Og så har vi benzosyre og benzoatene. Mm-hmm. Den finnes også naturlig i tyttebær, benzosyre. Mm. Men for å få i deg like mye som du får i deg på en dag, så må du spise 600 gram tyttebær, og det er det jo ikke så mange som gjør. Og det finnes i alle majonesprodukter, majonesalater, og veldig ofte sammen med sorbinsyre. Ja. De to er veldig ofte sammen. Det finnes i brus, altså benzosyre og benzoatene i brus, i sjokolademelk, i altså whatever. Altså. Omtrent alt du greier å finne til i butikken, så har du enten sorbinsyre eller benzosyre. Mm-hmm. Og så har vi nitritt, som er i alt kjøttpålegg. Eller ikke alt bare kjøttpålegg, men prosessert kjøtt. Mm. Kjøttpålegget som jeg kjøpte opp, ikke sant? For eksempel der... Fordi det er ikke vanlig. Så for eksempel hvis du kjøper en pakke med skinke, ikke sant? Mm.
Det er ikke bare en skinke når det er det pålegget. Det ser at det er noe annet. Så hva har de gjort med det egentlig? Veldig mye. Altså, de har jo tilsatt masse stoffer. Ikke sant? De maler opp og klemmer det sammen? Ja, ja. For det er ikke, jeg ser at det er ikke tatt rett ut fra et kjøttstykke. Nei, det er ikke et kjøttstykke ofte. Så det er servelatt lignende ting? De drar det fra hverandre og setter det sammen igjen. Ja. Det er masse midler som kleber det sammen. Og smaker, ikke masse sant? Så det er ikke... Les bak på pakka. Naturell kyllingfilet, jeg tror jeg fant ut av det 19 ingredienser. Så det er ikke som vi tror at det er en kjøttbit som er kappet opp, små biter av. Noen ganger kan det være det. Når vi kjøper skikkelig skinke, så er det jo det. Skinkesteik-greiene, den og noe av den der... Serrano-skinke og sånn. Ja, da ser du at det er dyrt. Da ser du det. Da ser du på prisen også. Ja, ja, ja. Ikke sant? Men det som er skummelt med nitritt, og det som er at det, altså, både sorbinsyr og sorbatene har vært forbudt en stund, men ikke i Norge. Så kommer vi tilbake til det etterpå. Nå ser vi noe igjen. Ja. Ikke sant? Igjen. Ja. Forbudt en stund, men ikke i Norge. Ja. Det ble forbudt i Tyskland, sorbinsyra i 1997 og benzosyra i 1995, tror jeg, eller omvendt, i EU. Men de kunne begynne å bruke det igjen nå, når vi fikk samme regelverk som de. Det var enten i 2006 eller 2008. Jeg tror det var 2008. Mm. Da kunne de bruke det. Men de har ikke begynt å bruke det igjen. Så sånn som jeg sier der, så finnes ikke de i Tyskland. Mm-hmm. Og det er der den historien vi snakket om. Mm-hmm. Fordi jeg begynte å bli veldig opptatt av det her, og så, når jeg begynte å jobbe med det med tarm, så fant jeg ut at for at du skal få ødelagt tarm, så må du irritere tarmen med noe. Og så er det veldig ofte dårlig bakterieflora. Ja. Og hva er det som gir deg dårlig bakterieflora? Og når jeg begynte å jobbe med dette, det var i 2012. Ja, bakteriehemmende ting, ikke sant? Ja, i 2012 var det ikke så veldig mange mennesker som var opptatt av det her. Nei. Den charmen med tarmen kom jo våren 2015, og det var våren før den boka kom, men da hadde jeg sittet og jobbet med dette her i hvert fall siden 2012. Jeg hadde lest mye før. Ja. Og så var jo jeg besøkt en venninne av meg da, som bor i Tyskland, gift med en tysker, så vi skulle kose oss med rekesalat og champagne. Og, Det var helt på begynnelsen av... Det var i 2012, kan jeg tenke meg, 11-12, så sier hun at nå har jeg kjøpt sånn der ferdig rekesalat, det er sikkert mye drittstoffer i det, men det blåser vi nå, ikke sant? Jo, da sier jeg, og da koste vi oss, og så jeg på boksen og sa, men du, det er ikke noen konserveringsmidler og giftstoffer her. Er det ikke? Nei? Dagen etter så var vi ute i butikken i Tyskland og snudde i hvert fall 300 matvarer. Vi fant ikke de sorbinsyr og sorbat, benzosyr og benzoat i en eneste matvare. Og det finner du nesten ikke mat uten i Norge. Og når vi vet at de er ekstremt bakteriedrepende, så kan du liksom lure. Og det er da jeg skal vise etterpå, så skal jeg vise noen eksempler på norsk og tysk mat, så vi skal se forskjellen. For det synes jeg er ganske interessant. Men det som er med nitritt, er at det... Hvis du spør noen som bruker nitritt i maten, så sier de at det er helt naturlig, for det lages i grønnsakene, og det lager vi i vår kropp. Mm-hmm. Ja, men det er riktig, men ikke riktig. For det som lages i grønnsakene er nitrat. Mm-hmm. Nitrat blir omdannet til nitritt hvis det blir for mye av det. Og i parentes sagt, så er det mye mer nitrat i konvensjonelle grønnsaker enn i økologiske. Så spiser du økologisk, så får du mindre nitrat i deg enn om du spiser konvensjonelt. Okay. Så hvis du får for mye, så omdannes det til kreftfremkallende nitrosaminer. Mm-hmm. Og nitrosaminer som er kreftfremkallende, det er jo ikke særlig bra, ikke sant? Så hvis vi får for mye, og så er det det som også er spennende der, at hvis du har en dårlig tarmbakterieflora, så dannes det mer kreftfremkallende nitrosaminer enn hvis du har en god tarmbakterieflora. Mm-hmm. Så igjen så ser vi at hvis ting ikke er så bra, så blir det enda dårligere. Og hvis det er bra, så kan du tåle det. Det er jo noen mennesker som spiser alt mulig rart og er friske som bare det, ikke sant? Og andre er så nøye som bare det og blir dårlig av ingenting. Så vi er jo forskjellige. Og så har vi da svoveldioksid og sulfittene, og det er i tørka frukt, i potetposepulver, i syltetøy det også. Særlig aprikoser, det er derfor den har rød ramme rundt, for der er det faktisk maksgrense. Mm-hmm. Så hvis du veier 50 kilo, så kan du spise 8 aprikoser, der du over det som kalles akseptabelt daglig inntak. Akseptabelt daglig inntak er det du kan spise hver dag uten å overskride. Altså uten at det er fare for helsa di.
Men det som interessant da, når det ikke i Tyskland, og jeg tenker, for jeg sier jo det at hvorfor bruker vi det? Og jeg har spurt Mattilsynet, og de sier at ja, men det EU-regelverket. Og så sier jeg at ja, men jeg så dum at jeg tror at Tyskland i EU, ja. Siden vi må bruke det fordi det EU-regelverket. Vi må ikke. Nei, men vi gjør det. Og hvorfor bruker ikke de det med førevar? For det som forutsetningen for å bruke tilsetningsstoffer i maten, at de skal ikke være helseskadelige. De skal være nødvendige, og de skal ikke være villedende for forbrukeren. Nei, så tydeligvis var det jeg tenkte på. Hvordan det de kan unngå å bruke det i Tyskland, for det tydeligvis det ikke nødvendig. Nei, og da det egentlig ikke lov å bruke det, for da bryter Norge forutsetningen, for det skal være teknisk nødvendig. Så hva holdbarhetsdato annerledes i Tyskland? Omtrent likt. Ja, omtrent likt. Så hva greia med det? De bruker andre ting som... De bruker andre ting. Ja. Mm. Og hvis det skal, en teknisk nødvendig, altså økologisk spekkepølse har jo ikke nitritt, det da nødvendig? Økologisk, ingen av de tingene der lov i økologisk mat i Norge. Så hvis det ikke brukes i økologisk mat, hva det da nødvendig? Og det skal være ingen helserisiko forbundet med det. Nå som man vet stadig mer om tarmbakteriene, det da ingen helserisiko? Ikke sant? Før så de jo hvor mye vi tålte av disse stoffene, men det var hvor mye kroppene våre tålte, og så ble vi syke av dette stoffet. Nei, for det ble skilt fort ut. Så de sier at ja, men vi tåler det godt. Men de har aldri sjekket hva tarmbakteriene tåler. Tore Midtvedt, han fortalte meg at han har jo søkt om forskningsmidler for å finne ut av det flere ganger, men han har aldri fått det. Og han er jo veldig enig med meg og sier at det er på tide at disse tingene kommer ut. Og han sa jo det på podcasten her hos deg også, ikke sant? Så hvis vi sier at det skal være ikke helseskadelig, det skal være nødvendig, og det skal ikke villede forbrukeren. Altså når du ser alle de navnene der bak på pakkene, og noen ganger ser du navnene, og noen ganger ser du tallene, og hvem som går rundt og vet hva alt det der betyr, og når du har... Men det bare disse fire? Av konserveringsmidlene det mest de fire. Ja, det så dette disse såkalte E-stoffene som vi hører om. Ja, vi har E-stoffer, fortykningsmidlene også. Smaksforsterkerne jo veldig skadelige, det også E-stoffer. Fargene E-stoffer. Ok. Så vi har flere grupper, vi har jo E-stoffer fra 100, og nå fargestoffene har 100, konserveringsmidlene 200, fortykningsmidlene 300, og 400 emulgeringsmidlene, hvis ikke det var omvendt. Og så går det videre sånn. Så dette konserveringsmidlene egentlig litt bakteriedrepende, men disse andre gjør disse andre tingene som også noe E-greier, emulgator. Emulgere gjør det vanskeligere å skille ting, og det gjør det vanskeligere å spalte opp ting, så det gjør det vanskeligere for bakteriene. Emulgatorene emulgerer, så du får en jevn greie, ikke sant? Altså, du blander vann og fett, og fortykningsmidlene gjør det tykt. Sånn at du får passe konsistens. Det gjør det vanskeligere for bakteriene å jobbe, ikke sant? Få spalte opp og delte ting. Det viste den filmen at det gjorde livet veldig vanskelig for bakteriene. Så det en haug av disse E-stoffene som angriper egentlig bakteriene på forskjellige måter. Bakteriene og tarmslimina på forskjellige måter. Ja. Og det der, altså jeg tenker sånn, når maten, den ultraprosesserte maten det mye snakk om nå, ikke sant? At den er ikke bra for oss. Nei. Den er liksom plukket fra hverandre, og ultraprosessert mat, da ser du på en måte ikke hva maten laget av, ikke sant? Og så den puttet sammen igjen, og så den da varmet opp, og ultrapasteurisert så mye at alt av enzymer og bakterier drept, og så i tillegg da så putter de i stoffer som dreper bakterier for at de ikke skal blomstre opp bakterier igjen. Og så tenker jeg, men når vi spiser denne maten så slutter jo ikke de stoffene å drepe bakterier selv om vi spiser det. Og hvis du skal kjøpe benzosyre, for altså, nå har du tenkt å lage syltetøyfabrikk eller majonesfabrikk, og så skal du kjøpe benzosyre for å konservere det. Så leter du på nettet, og så finner du at det meget effektivt. It's an effective sterilization of all food and beverage. Så det steriliserer, det betyr å drepe absolutt alt, steriliserer effektivt all mat og drikke. Ja.
Og når det da i veldig mye av det vi kjøper, hvor mye steriliserer vi da vår tarm? Jeg skjønner det. Og hvor mye kan det være årsaken til at vi på verdenstoppen i tarmkreft? Jeg bare spør, for jeg vet ikke. Mm-hmm. Men når vi vet hvor viktige bakteriene og vi vet at de dreper, og at vi på toppen av kreftstatistikken når det gjelder tarmkreft, kan ikke vi begynne å tenke at vi kan legge sammen en og en, og kanskje få tre da, eller fire, ikke sant? Jeg synes det skummelt. Mm. Så det var en liten tankevekker når du så det i Tyskland, at de ikke gjør det? Ja. Mm. Og da begynte jeg virkelig å bli interessert, ikke sant? Og så kan du jo se for eksempel da på mat, hvis du tar neste bilde. Her har vi italiensk salat med kjøtt, og så har vi delicatessfleischsalat. Mm-hmm. Det er samme. Ja, mm-hmm. Omtrent. Ja. Så hvis vi ser på den norske da, så er det mest sojaolje, og så er det gulrot, så er det skinke. Ikke sant? Mm-hmm. Og den skinka, den består av svinkjøtt, potetmel, konserveringsmiddel, nitritt, salt, stabilisator, og der har vi tre E-stoffer. Det er da, stabilisator er et slags fortykningsmiddel. Ikke sant? Dextrose, det er sukker egentlig, det er laget av mais som regel. Altså det er glukose, det er sukker. Sånn. Kollagenfiber, antioxidanter, det er natriumaskorbat, det er helt greit, det er C-vitamin. Fargestoff. Og så har vi rødbetfarge, det er helt fint, krydder, kål. Og så begynner liksom selve den, hva som i selve, sammen da, men majonesen er jo da eggeplomme, sennepsfrø, eddik, sukker, konserveringsmiddel. Der har vi kaliumsorbat, altså det som var E202, og natriumbenzat, som E211, som vi så på den andre. Mm. Så har vi surhetsregulermiddel, melkesyre, og natrium, det jeg kan ikke lese den gang. Diacetat. Diacetat, ja. Og eplesyre, ok liksom. Og så i den norske smaksforsterker, natriumglutamat. Ja, den der. Natriumglutamat er også et stoff som veldig irriterende for tarmslimhinna. Og det et avhengighetsstoff, du vet. Mange bruker aromat og gastromat og må liksom ha det. Det her husker jeg leste om for lenge, lenge siden, når rottene ble avhengig av det, ikke sant? Sånn rotteforsøk. Du blir avhengig av det, pluss at det veldig irriterende for tarmslimhinna. Og de som brukte mye av det var jo Kina-restaurantene før i tiden, så vi hadde jo et fenomen som et Kina-matsyndromet. Mm. Da ble jo folk fløsje opp, og de ble kvalme, og de fikk vondt i magen og så videre, ikke sant? Mm-hmm. For de fikk i seg for mye av det stoffet der. Okay. Mm. Så det også et farlig stoff. Og så har de sorbitol. Så du ser at her det for det første nitritt i skinkegrunnlaget, og så det kaliumsorbat og natriumbenzoat i selve majonesen. Mm. Og så går du til den tyske, som inneholder da i stedet for 15% skinke, så har du da 33,5%. Og så har du svineflesk, spekk, drikkevann, spisesalt, potetstivelse, som faktisk ganske bra, så det krydder og litt sukker. Og antioxidanter her natriumaskorbat, C-vitamin, samme. Så det fargestoff, det ekte karmin. Og så det da agurker og drikkevann, sukker, brennvinseddik, ok. Men det som interessant her nå, hvis vi nå kommer helt på bånd, så ser vi der spisesalt, og så det konserveringsmiddel finnes ikke. Nei. Her det saurungsmiddel. Det eddiksyre. Mm. Og så det løk og selleri. For løk og selleri virker også konserverende. Syringsmiddel. Saurungsmiddel, eddiksyre. Ja. Ja. Men eddiksyre egentlig også et konserveringsmiddel, så du kan godt si det. Ja. Men eddiksyre og det det som interessant med det her, at i Norge så bruker vi konserveringsmidler som dreper alle bakterier. Mm. I Tyskland så bruker de ikke de konserveringsmidlene som dreper alle bakterier. Nei. De bruker eddiksyre som dreper og gjør livet surt for de dårlige bakteriene. Så Tore Midtved snakker om at det forskjellige surhetsgrader og forskjellige påvirkninger, men som nærer de gode bakteriene. Eddiksyre nærer bifidobakteriene, som den ene gode gruppa vår. Melkesyre nærer den andre gode gruppa. Så i Norge bruker vi da konserveringsmidler som dreper alt. I Tyskland så bruker de ikke de sånne fortykningsmidler i den salaten, men de Hvordan er det i andre land? Har du vært det? Det vet jeg faktisk ikke.
Det har jeg ikke forsket på. Kanskje jeg får forskningsmidler etter denne podden her, for jeg har forskningsmidler fra Mattilsynet. Hvis det bare er Norge som blir... Nei, det er også i hvert fall i Danmark og Sverige, så er det veldig likt. For Coop er jo i alle, og Coop har mye i sine varer som har de konserveringsmidlene. Så, og i USA er det også mye, men akkurat hvor det er hva, det vet jeg faktisk ikke. Jeg bare vet at det ikke er i Tyskland. Coop, ja. Ja, hvis du tar, vi kan se litt på reker i lake, det synes jeg er veldig morsomt. Ok. Så, hvor er reker i lake? Reker i lake kommer. Der er reker i lake. Ok. Her er reker i lake. Og her ser vi at det er noe syrutsregulerende middel, men det er også konserveringsmiddel. Ser du det? Det er E211, E202, altså både natriumbenzoat og kaliumsorbat. Og dette er laget av eddiksyre, så det er ikke så gærlig. Hvis du ser på den tyske, så inneholder den sotaten, reker, salt, eddiksyre og melkesyre. Her dreper vi igjen alle bakterier. Der nærer de gode bakteriene. Og så synes jeg det er mer logisk å ha litt friskt, altså syre på reker. Vi har jo som regel sitron på rekene. Ja. Mens her er det mer sånn emnhetsmidler, for å kalle det det. For, altså, når man tenker, så skulle du tro at den, hvis jeg ikke hadde visst om det der, altså, hadde jeg tenkt at norske reker, altså alle norske som du får kjøpt i butikken her, er sunnere enn det du får kjøpt i butikken i Tyskland, men nei. Jeg har ikke greid å finne reke, rekesalat, sill, sillesalat, uten natriumbenzoat og kaliumsorbat. Uansett hvilken butikk du går i, ikke sant? For du sa du gikk i Coop nå, men samme med Rema. Uansett om du går i Coop med ny Rema, altså uansett om du kjøper Delikat eller Denia eller whatever, det eneste er at det er noen type spekesill som kun inneholder sill og salt. Men hvis du kjøper spekesill til jul og alle disse sillegreiene, tomatsill og eddiksill og hva det heter for noe, så er det konserveringsmiddel i. Det som er med Danmark er jo stor grense, grenser til Tyskland, så der er det jo mye flyt mellom. Der er det vel en del tyske varer som blir solgt i butikken. Det er det sikkert. Helt sikkert, men i hvert fall, altså jeg vet, altså jeg har ikke vært og forsket på det. Nei, det som jeg har sett nå er jo forskjellen. Ja. Og det jeg synes også er interessant her, skal vi se. Det var noe jeg tenkte på i sted. Borte. Jeg glemte det. Kanskje det dukker opp igjen. Jo, her, hvis du ser at du skal jo sette opp etter det det er mest av. Altså, her, skal du, hvis, her står det først reker, da skal det være mest reker. Ja, ja, ok. Og så går det nedover etter vekt. Og det som er veldig interessant her da, at det er E211 først. Aha. Så E22. Det skal jeg fortelle deg hvorfor. Ja, ja. Fordi at E211, der skal du kun ha 5 milligram per kilo kroppsvekt per dag. Mens av sorbat så kan du ha 25. Det vil si at den er 5 ganger så giftig. Du vet jo ikke her hvor mye som er og hva, og det er lov å ha maks 1500 milligram per kilo ferdig vare, altså 1,5 gram. Og hvis du da har den som er giftigst, mest, skjønner du hva jeg mener, så blir det mye verre enn hvis du bare har sorbat. Jeg har sett på en del av syltetøyene. Hvorfor står det ikke hva som er? Nei, det står ikke hvor mye av hva. Det bare, og ofte så kan du... kan du stå, altså her er det laveste tallet først, og sånn når det er i parentes. Hvis du bruker navnet først, så kan du følge alfabetisk. Men her kan de trikse og mikse veldig, og så kan du bruke det som er mest bakteriedreppende, og som også er mest skadelig for oss da. Så vi får ikke kontrollert hvor mye det er i ting. Men jeg synes de bildene her viser jo veldig... Og i plastikk selvfølgelig også. Det er det tyske også. Alt er i plastikk. Ja. Ja. Og så, hvor mye dette trekker til seg bisfenol av. Så hva skal vi spise, Eva? Nei, det var det da. Ja, det var det jeg sa til deg, vet du. Ja. Når jeg holder kurs, så sier jeg at etter du har ferdig med det kurset her, så kommer du til å bli forbannet meg opp og ned. Så kommer du til å gå inn i butikken, og opp og ned alle reolene, så kommer du til å bli helt fortvilt og gå ut av butikken, for det er ikke noe du kunne kjøpe. Det er jo liksom ytterste konsekvens. Men jeg sier jo ikke mer enn 80-90% da. Nei. Så det er enda 10% igjen? Ja, det finnes jo, ikke sant? Du kan, ja, altså, du,
Mm. Det er en del friske grønnsaker. Norske grønnsaker for eksempel inneholder jo sjelden sprøytemidler, ikke sant? Sånn at vi skal ikke si at ikke det er bra å spise. Nei, så går du inn på Coop-en, så er det en del økologiske grønnsaker. Det er det også, ikke sant? Og det er jo frossenfisk rett fra havet. Mm. Det er jo kjøttdeig som ikke er tilsatt nå. Altså, det er jo rein tomatpuré. Du får jo kjøpt kjøttbiter også. Ja, ja, ja. Som ikke det er rein tomatpuré. Ja, ja, ja. Det er sild i olivenolje. Altså, vi kan godt sitte her og ramse opp at det finnes jo mange ting. Men sild i olivenolje og glass, ikke sant? Ja, de er jo litt hermetikkbokser. Ja, men der, ja. Men ikke sant, så det finnes jo. Sånn at vi skal ikke svartmale det helt, men det er i hvert fall altså, de påleggene og majonesgreiene og syltetøyene og brusene og alt det. Og det vi ikke har snakket om nå er jo disse kunstige søtningsmidlene. Ikke sant? Så det er veldig mye å snakke om. Er den vestlige verden under angrep her, Eva? Fordi dette er jo typisk, altså... Denne maten her finner jo nesten bare i... I Vesten, ja. Ja! Ja. Det er vi som har den ultrapasteuriserte maten. Ja. Fordi den har lang hylleholdbarhet, og fordi at... Nå, altså, jeg ser vi blir angrepet fra flere kanter, men vi skal ikke gå inn på det, men at jeg ser jo det er på en måte vi... Og, ja, så jeg... Jeg tenkte jo når jeg skrev den boka der, så tenkte jeg det at, fy fløte, for en bra forretningsidé å lage så dårlig mat at folk blir syke for å leve på medisiner resten av livet. Det er jo en kjempebra forretningsidé dersom du eier begge deler. Det husker jeg det jeg tenkte når jeg satt og skrev i 12, 13, 14. Og nå vet vi jo, hvis vi går høyt nok opp, at det er de samme som eier begge deler. Ja, det, du tenker på det Vanguard og BlackRock og det greiene der. Mm-hmm. Ja, men det skjønner jeg, men det her er jo utrolig mange eiere som eier det igjen. Ikke sant, Norge er jo en eier der også, så, ikke sant, så på grunn av aksjer, men jeg vet ikke. Men det er jo de samme, hvis du går høyt nok opp, som ja, eier ja, ja, medisinindustrien og... Konspeva. Ja, greit. Ok, da skal det er lov å prøve å tenke litt sånn, og jeg... Du for, kan jo begynne å lure. Ja, altså, jeg ser med sånne ting, det er at noe kanskje blir trykket på, men mye er selvforsterkende. Mm. Ikke sant? Så mye av dette som har skjedd her er litt selvforsterkende, men... Mm. Også, jeg skjønner jo hvorfor de som er vant til å bruke disse konserveringsmidlene i Norge ikke har lyst til å bytte, ikke sant? For at det er veldig effektivt, og maten blir ikke dårlig. Og her er det jo veldig sånn fokus hvis noen har... lagt ut noen på markedet som har salmonella, så er det babu, alt ras tilbake. Så det er klart at ingen produsenter ønsker å bli utsatt for det. Nei. Men når vi vet at de greier å lage den maten sånn i Tyskland, og vi vet at de konserveringsmidlene er skadelige, hvorfor kan ikke norske myndigheter da prøve å endre på det? Det synes jeg er veldig rart. Mm. Og når jeg spør dem, hvordan, så får du ikke noe svar. Hvordan folkeopplysning har det vært i Tyskland siden? Det må jo ha vært et krav fra folket, eller hva er det? Det ble forbudt i 95-97, de sorbat og benzoat. Mm. Og da ble det forbudt. Altså, dette vet jeg ikke nok, men det jeg vet nå er at hvis noen prøver å putte benzoat i for eksempel en sånn fruktjuice i Tyskland, da blir det oppstandelse blant forbrukerne. For det man vet er at forbrukerne er bevisste på akkurat det. Jeg har sett en del, for det hun jeg har fortalt om som gift med en tysker, har jo fått en del av han, og det var etter jeg skrev den boka, men jeg har ikke gått veldig inn i det og studert det. Men det jeg ser er at når, for eksempel i en, la oss si en sånn sunnhetsjuice da, når den blir, aloe vera juice for eksempel, når den blir solgt i Norge, så er det litt C-vitamin inn, og så er det natriumbenzoat. I Tyskland så er det ikke natriumbenzoat, men der er det lov å bruke mer C-vitamin. Mm. Så i Norge er det sånn at det er ikke lov å bruke nok C-vitamin til at det konserverer, sånn at de må bruke natriumbenzoat i stedet. Det de vet i Tyskland, og det de lager riots på, det er at når du blander C-vitamin og natriumbenzoat, så danner det benzen i kroppen, og det er kjempegiftig. Det vet jeg. Ja. Så når da natriumbenzoat og C-vitamin, altså de har natriumbenzoat i stoffer med C-vitamin i, så er det benzenfremmende. Og det har jeg aldri hørt om, og ikke fått noe svar når jeg har spurt om her i Norge. Men i Tyskland så reagerer de veldig på det. Da reagerer forbrukerne og sier at de vil ikke ha natriumbenzoat i sånne juicer, og der hvor det er C-vitamin. Det er jo ganske interessant, det var ikke sant? For her så har vi det jo i, nettopp i de tingene som det er C-vitamin i. Fordi vi ikke har lov å bruke nok C-vitamin, og det er det aldri noen som har greid å vise seg skadelig. Hadde vi hatt mer C-vitamin. Det er utrolig mye å
informasjon å ta til seg. Ja, det er det. Sånn. Jeg skjønner jo at du er nødt til å legge ut en haug med linker, og har du nettside og sånn. Hva er det du har for noe? Du må vel ha. Jeg kan sende noe til deg. Ja, men for å sende med podcasten, så det... Så det. Men du vet at Mattilsynet sier også at vi får aldri... Altså, det er grenseverdier for det her, og selv ikke storspisere kan komme over grenseverdien. Nei. Det sier de hver gang de blir spurt. Ja. Og da begynte jeg å regne på det. Hva er det i maten? Og hvor mye kan du spise hvis du veier så og så mye da? Mm. Og da har jeg et eksempel på Anna som er 25 kilo. Mm. Og det tror jeg du har det som det neste bildet. Ja. Her er det ulike typer mat bortover. Brødskive med brelett, og en med syltetøy, og en med aprikossyltetøy, og aprikos med frukt da. En skive med baconost og litt jordbærbiola og smørost og rislunch og tørka frukt og så videre. To pølser med lumpe, vinepølser med lumpe. Litt potetsalat, sånn ferdiglagd. Så står det i parentesen her på noen hvilke konserveringsmidler de har. Men i den lyse ruta der, altså i og med at sorbinsyre og benzoat er blandet, så kan jeg ikke vite hva det er mest og minst. Da. Så der det er begge deler har jeg tatt 50-50. Og nå må det sies at for denne her lagde jeg i 2014, så må det sies at noen av de tingene kan endre seg. Syltetøy har ikke benzoat lenger, for eksempel. Nei. Men hvis du ser helt nederst her, altså vi bør jo ikke se på alle disse utregningene, men du ser de fire gruppene med konserveringsmidler øverst, ja. Så ser du helt nederst, så står det hva Anna totalt får i seg i milligram. Mm. 753,75, og der er hennes ADI, altså det hun ikke skal overskride, 625. Mm. Der går det over. Det gjør det også på benzosyre, på svoveldioksid, så går det også over fire ganger ved å spise to aprikoser og en brødskive med aprikossyltetøy, fordi aprikoser inneholder veldig mye sulfitt. Mm. Ja, og så har du pølsene, som var det verste. Ja. Og det er egentlig veldig morsomt, fordi at jeg tok opp det Mattilsynet, og de sier at jeg krisemaksimerer, og jeg snakker bare tull. Mm. Og hvis du ser der, men hva med bedre førevareprinsippet her, som akkurat, vi akkurat har vært igjennom en sånn pandemivariant her, hvor vi kjørte en veldig bedre førevare-greie? Akkurat. Men du ser at der får det i seg 19,5 milligram, og skal ikke ha mer enn 5 ja. På den nitritten. Mm. Og nitritt er forbudt å bruke i barnemat. Og så tenker jeg, hvor store er unger når de begynner å spise pølser? Og vet du hva? En unge på 25 kilo kan spise en kvart pølse før han kommer opp i ADI. Det er veldig mye pølser her til unger, liksom. Ja. Ikke sant? Ja. Men det som var veldig morsomt, var jo at jeg synes at dette her blir helt sprøtt. For det kan ikke være sånn at en unge kan bare spise 33 gram leverpostei eller en halv pølse, og så overskrider av det som er ADI. Mm. Altså, som Mattilsynet sier, at selv ikke storforbrukere kan komme over ADI. Og nå må jeg regne feil. Nå må jeg regne feil på nuller og milligram og gram og kilo og kroppsvekt og sånn. Mm. Så jeg sendte det da til flere, blant annet som jobber på Nibio, som jeg har gått på gymnas sammen med. Mm. Og de regnet, og svarene kom tilbake. Så det er riktig. Mm. Og så skrev jeg da en artikkel sammen med noen andre i Ren Mat, som er Økologisk Norge sitt blad. Mm. Og da skrev vi om konserveringsmidler, blant annet nitritt. Og da måtte jo Mattilsynet gi gjensvar. Og da hadde jo jeg fått høre hele tiden at jeg krisemaksinert og snakket bare tull. Men da fant de ut det at nei, men Fjellstad hadde visst rett hugget. Mm. Rent bortsett fra at du tok feil. For et barn kan ikke spise 33 gram leverpostei. Hun kan bare spise 17. Hun kan ikke spise en halv vinepølse. Hun kan spise en kvart uten å komme opp over ADI. Og det er neste og siste bilde der. Er det Mattilsynet, og den artikkelen står i Ren Mat nummer, i vinternummer 18-19. Et barn på 25 kilo kan spise 17,5 gram leverpostei om dagen, altså i underkant av en porsjonspakning på 22 gram, uten å overskride akseptabelt daglig inntak. Den der lille runde. Den lille runde, kan ikke spise en sånn en gang. Og det er forbudt i barnemat, og det er 25 kilo. Hva da hvis en unge på 10 kilo spiser en brødskive med leverpostei da? Nitritt, og det er ikke noe krangel om,
hindrer oksygenet å bli tatt opp i blod. Ja, og så kan du tenke deg at når man er yngre, så er man mer mottagelig for, ikke sant? Ikke sant? Ja, så det har ikke bare noe med kilosvekta å gjøre. Nei. Ikke sant? Men det er dette her som har med konserveringsmidlene å gjøre. Da. Og så har vi jo snakket om innpakninga. Og, så nå begynner du å skjønne hvorfor jeg omreiser i elendighetsbeskrivelser. Ja. Eller hvis du nei, putter men, 50 år. Ja, ja. Så jeg skjønner det. Og det er ikke noen som klarer å sikte mot 100% ingen. Det er derfor jeg sier at okay, hvis man er klar over disse tingene, så bare prøv å sikte mot og best mulig, ikke sant? Innenfor rimelighetens grenser. Og så er det alltid en lite hakk man kan gjøre noe bedre hele tiden, litt bedre. Men det jeg tenker er at nå snakker vi, ikke sant? Vi kan gjøre det litt bedre, hver enkelt av oss. Ja. Men jeg mener virkelig at dette er et samfunnsproblem. Jeg virkelig, klart mener det. Virkelig at dette jeg er skjønner, ikke vårt ansvar. Jeg skjønner det. Her er det våre myndigheter som skal fortelle produsentene at nå skal vi ha mat som er bra for folk. Eva, sant? Disse foreldrene der, myndighetene, liksom foreldrene våre, jeg stoler ikke på dem i det hele tatt. Vi er nødt til å ta tak selv her. Ja. Jeg har mistet fullstendig. Jeg er engstelig på hva de kan finne på, så det er derfor vi må, det er jo derfor sånne som deg og meg sier at vi må gjøre noe selv. Ja, ja, jeg er helt enig stole, i det. Ikke sant? Jo, men jeg mener at vi virkelig skal presse på. Ja, jeg skjønner vi det. Vi hører jo ikke om dette. Hvorfor får vi ikke fortalt dette da? Hvorfor får vi ikke, altså, fordi vi er barn, du vil ikke høre på oss. Ja, men på en måte. Ja, men jeg synes det, vet du hva, for å være helt ærlig, så synes jeg at dette er veldig trist. Jeg er veldig glad for at jeg begynte å sjekke og jobbe med det, sant? Men jeg synes faktisk det er veldig trist. Ja. Og når jeg skjønner at det her med at du kan få ødelagt tarmslimhinna, at det kan føre til både fysiske og psykiske problemer, og jeg har lyst litt sånn, å komme tilbake til han Reichelt som satt og jobbet med det og greide å hjelpe så mange barn. Mm. Og nå kan du jo også teste nå Lab 1 her på Sandvika. Tester jo fortsatt sånne proteiner i urinen eller peptider da. Ja. Du kan også lekkasje. Teste om du reagerer på blod. Det er også lekkasje. Ja. På en måte. Ja, altså har du... Har du det blod? Har du urin? Har du det urin, så er det lekkasje. Mm. Og når vi vet at veldig mange barn blir... roligere og får mindre grad av autisme og mindre konsentrasjonsproblemer, mindre aggresjon ved å kutte ut de matvarene, så tenker jeg ofte at jeg synes så synd på mange unger som blir regnet for å være sånne bråkmakere som kanskje egentlig ikke tåler maten, ikke sant? Ja, så det jeg har lyst til å si da er at Reichelt, han satt jo og forsket i alle år. Det er jo noen som jobber videre med det er mange som jobber videre med det han jobber med. Mm. Så vi har en forening som heter Mat og Atferd. Og det er en forening som nettopp tar opp sånne ting og hjelper foreldre som har barn med atferdsproblemer og som kan veilede i forhold til å få ta tester og gjøre sånne ting. De gjorde en test inne i fengselet hvor du ga omega-3, altså jeg tror det bare, faktisk kanskje bare var tran, og det hjalp på... Ja, på ADHD og sånne ting. Jo, men det er også det at fettsyrene, vi snakket om det, at hvis du har lite med DHA og EPA, så dårlig fettsyrebalanse, så øker det også aggresjon. Mm. Og normalen er jo å ha to deler med omega-6. En del omega-3, okay, noen sier 1-1. Omega-3 og omega-6. Men det kastholdet vi har nå, har 15. Deler omega-6 og en del omega-3. Mm. Det vil si at spiser du et vanlig kost, så er du i veldig ubalanse. Eva, du må snakke i mikrofonen. og de som har ADHD har ofte opp til 40-1. Ja. Og da greier du nesten ikke opp for deg normalt, for da har du ikke de fettstoffene som hjernen din trenger. Så dette er jo også, altså, ting er ikke enkelt. Altså, det er ikke bare én årsak. Mm. Nå snakker vi om fettstoffene, så har vi snakket om disse... proteinrestene fra hvete og fra melk. Så alle disse tingene kan spille inn, og noen er det, og andre er det, og datteren til han Stein Lund Halvorsen, hun reagerte veldig på hvete, ikke sant? Men det som er mitt poeng her er at hvis noen reagerer veldig og har en adferd som er vanskelig, kan du si, da, så går det an å prøve å finne ut om det har noe med matproteiner å gjøre, ikke sant? Altså, det må ikke ha det. Mm. Men dersom det har det, så er det noe man kan gjøre. Mm.
Og da kan du si disse barna er jo på en måte uforskyldt i at de har det som de har det, ikke sant? De blir vrange, de blir kanskje veldig irritabel, ikke sant? For eksempel. Men hvis det er maten, altså du blir på en måte påført utenifra da. Så hvis det er årsaken, så er jo det utrolig bra for noen å finne ut det og kutte ut det da. Sånn som datteren hans som da kutta ut vete og slipper de angstanfallene, ikke sant? Og sånne eksempler har jeg sett veldig mange av, ikke sant? Så, ja. Derfor du blir trist på grunn av barna, Eva. Du blir trist på grunn av barna. Nei, ja, men altså på grunn av alle. Ja, jeg skjønner det der. Jeg skjønner det. Har vi kommet igjennom, eller? Jeg vet ikke. Har du noe å spørre om, eller? Nei. Mange av klokka, den går vel veldig? Kvart på ni. Ja. Da har vi holdt på lenge, da. Ja, jeg tror det, skjønner du. Og lista mi, den er helt... Der har vi tatt alt. Suverent, takk for at du kom, Eva. Det var veldig interessant. Ja, det var det. Det var kjempeinteressant. Jeg var inne om masse ting som jeg ikke... Veldig mye elendig, men altså, jeg synes folk fortjener å vite sannheten. Selv om ikke det er hyggelig, så fortjener vi å vite. Nei, vi må vite om dette. Dette holder med å være bevisst. Må vi stille myndighetene våre litt ansvar, synes jeg. Ja. De har mye stort ansvar for det. Ja. Men jeg har lyst til å si litt da, at det er jo den første boka, og det er den andre. Den handler faktisk om alt du kan gjøre for å få god tarmhelse. Ja. Så jeg kan jo legge ut en lenke, så hvis noen har lyst til å kjøpe den, så er de hjertelig velkommen til det. Og så lenken til den om melk og vete som Terje tok, som finnes på nettet, eller på YouTube. Ja. Suverent. Takk. Okay. Takk for at du kom. Da slutter vi. Ja, det gjør vi. Takk for at jeg fikk komme. Ha det bra. Ha det.